Takk, det var hyggelig. Applaus før vi har begynt. Hjertelig velkommen til Pressens Hus og kunst og media dag 2, som vi så heldige å få arrangere sammen med Tankesmia Kraft og Oslo World. Mitt navn Guro Istad, jeg daglig leder her på Pressens Hus. Da jeg for etter hvert ganske mange år siden var nyhetsleder for kulturavdelingen i Bergens Tidende, så gjorde vi et skifte. Vi gikk vekk fra det som kanskje var litt lanseringspreget journalistikk, og snudde det om sånn at det var mer vanlig journalistikk, hvis det går an å kalle det det. Vi begynte å følge nyhetskriteriene i mye større grad. Reaksjonene fra kulturlivet var sånn så som så helt i starten. Noen var litt leise fordi at mikrofonstativet var litt vekk. Og da jeg på mitt litt upedagogiske vis sa du kan jo ringe annonseavdelingen, så ble kanskje ikke forståelsen enda større. Men etter en stund så opplevde jeg at vi klarte å finne en ny forståelse for hva kulturjournalistikk kanskje burde inneholde. Og at vi i større grad klarte å ta samfunnsdebatten på kornet og være en deltaker der. Og så syntes jeg også at kulturlivet begynte å liksom, det virket som de begynte å like denne nye formen for kulturjournalistikk. Men det er jo alltid et men. Det jeg har lurt på i ettertid er liksom, i hvor stor grad gjorde vi publikum en tjeneste? Var vi med på å liksom belyse de viktige tingene, eller ble vi for opptatt av makt og penger? Og var vi så redd for å være et mikrofonstativ at vi rett og slett glippet på gode saker og gode debatter? Så, som dere skjønner, så er dette et tema som jeg brenner veldig for. Så da Solveig Slettahjell kom fra Tankesmia Kraft her en gang i vår og sa «Kan vi lage konferanse om kunst og media?», så ble jeg rørt, rett og slett. Herlig. Så da skal Solveig få si litt om hvorfor hun kom med dette ønsket her. Så tar vi det derfra. Ja, det gjør vi. Det ble jeg også, Guro. For det var umiddelbart ja, da, som dere forstår, både fra Guro her på Pressens Hus og fra Alexandra hos Oslo World. Vi i Tankesmia Kraft, vi er et initiativ som jobber for å få opp og stå en tankesmia for kunst og kultur. Og da har vi tenkt som så at vi må snakke om de tingene hvor folk og hele landet vårt sitt forhold til kunsten blir løftet opp på en eller annen måte. Og da kan jo ikke vi i kunstfeltet sitte og snakke om kulturjournalistikken. Det har vi gjort ganske lenge. Så hele vår tanke når vi kom til deg, det var jo at kanskje vi kan snakke med kulturjournalistikken om kulturjournalistikken. Og det er jo det vi skal. Vi skal snakke sammen og prøve å se noen andre perspektiver enn vårt eget, og kanskje bli bittelitt klokere. Og så håper jeg at vi kan ha som en slags mål i enden av dette, at vi kan prøve å spille hverandre litt bedre, forstå litt bedre vår egen rolle og ja, bli litt lurere. Det er målet for i dag. Så før vi går sånn helt i gang, så skal vi bare komme litt praktisk informasjon. Toaletter finner dere ut der, og ned i gangen, og til venstre. Det er kaffe og litt snacks her nå, som dere bare må forsyne dere av. Klokka 3 åpner vi bar. Da har vi også en pause. 2:55 var det kanskje. Ja. Og så håper vi selvfølgelig at folk ikke bare blir barn, men blir med på den neste seansen etter det. Ute i det som vi kaller torget, altså den foajeen der ute, der henger det bilder av Marvin Halleraker, som jo er avistegner. Og ta gjerne en titt på det, for det er jo på en måte kunstens representant i journalistikken. Og så må vi selvfølgelig oppfordre alle sammen til å gå på Oslo World, som foregår akkurat nå. Så da har jeg husket alt det praktiske. Ja, det tror jeg. Rett og slett, jeg skal få introdusere første musikalske innslag, for vi i Tankesmia Kraft gjør det sånn at vi lager ikke noe som helst av konferanser eller seminarer eller noen ting, uten at kunsten faktisk da er der. Så det skal vi. Så Marvin Halleraker er første innslag der ute. Det er i Avistegnernes Hus i Drøbak som nå viser bildene hans til 13. november, og som generøst lar oss få låne bildene, rett og slett, så få de med dere. Det er helt
fantastisk flotte bilder. Og så skal vi få høre en av våre sterkeste kort, vil jeg si, på musikkfeltet i Norge. En dame som gitarist og komponist, utgir sitt 10. album nå i november. Har 2 spellemannspriser fra i fjor og fra i fjorfjor. Ja, du skjønner bildet. Ta godt imot Hedvig Mollestad. Vær så god. Thank you.
Tusen takk, Hedvig. Husk at hun spiller også klokka 19.00 på Blå i kveld på Oslo World. Så da er det mulighet for å få med seg mer av Hedvig Mollestad. Altså. Da skal vi i gang med å høre hvordan det faktisk står til med norsk kulturjournalistikk i dag. Leif Ove Larsen er professor ved Institutt for informasjons- og medievitenskap ved Universitetet i Bergen. Det var så langt at jeg måtte se ned. Han har også forfattet boka Kulturjournalistikk. Den kom ut i 2008, og nå er han i gang med å undersøke hvordan det faktisk står til med kulturjournalistikken i dag. I en versjon han har kalt for 3.0. Så han skal få lov til å gi oss en statusrapport altså på hvordan det faktisk står til, så kanskje vi får litt fakta her. Etterpå så skal vi høre fra 5 representanter fra norsk kulturliv og norsk presse som skal gi sitt blikk på det. Og den seansen skal ledes av skuespiller, skribent, danser og samfunnsdebattant Asta Bussinge Lydersen. Så da sier jeg først vær så god til deg. Ja, tusen takk for invitasjonen. Veldig hyggelig å få lov til å komme her og bidra til å etablere denne samtalen mellom kulturjournalistikk og kunst- og kulturfeltet. Jeg kan ikke innfri løftene som her ble servert om at jeg skal komme med veldig mye fakta om hvordan det ser ut i dag. Dette prosjektet som vi kaller for Kulturjournalistikk 3.0, det er vi akkurat ferdig med å dra i gang. Som jeg sa til Solveig da jeg ble invitert til å komme hit, dette seminaret kom et halvt år for tidlig for
for oss. Vi har ikke, jeg har ikke tenkt å fokusere på for mye fakta her, men heller forsøke å gi noe perspektiv på den konteksten og de utfordringene dette feltet, eller denne, det vi kan kalle for den kulturelle offentligheten, står overfor i Norge i dag. Så la meg begynne med å si at kulturstoff har jo alltid vært en del av pressens stoffmiks. Altså, presshistorikere har jo pekt på at vel, pressens historie begynte som kulturjournalistikk, litt spissformulert. Kulturdebatter og kulturjournalistikk i, kan jeg si, ikke moderne forstand, men for noen hundre år siden gikk forut for det politiske. Sant? Og la på mange måter grunnen for den moderne pressen. Vel, kulturstoff er fortsatt en del av pressens stoffmiks, men de siste årene så har det blitt, da ser vi stadig flere tegn på at denne stofftypen ikke er så sentral som den en gang var. Kulturredaksjonen i allmennmediene er redusert, og antall artikler på kulturfeltet er betydelig redusert. Vi ser også en betydelig nedgang i anmelderiet i allmennmediene. Så pessimistene vil vel si at den kulturelle offentligheten er i ubalanse. Noen bruker ordet krise. Og med kulturell offentlighet så mener jeg dette området for diskusjon av kunst og kultur i samfunnet, som er et viktig sted for erkjennelse og selvrefleksjon. Litt høytidlig kan vi si at den kulturelle offentligheten er plassen der vi diskuterer hvem vi er og hva vi står for. Og i Bergen så har vi et forskningsmiljø som er veldig opptatt av dette feltet, både innenfor journalistikkforskning og kultursosiologi. Så vi er et forskningsmiljø der vi forsker både på journalistikk, og har, der jeg har en spesiell interesse i kulturjournalistikkens historie og utvikling og funksjon, og samarbeider da med kultursosiologer, så jeg er opptatt av kulturfeltets utvikling, og ikke minst kulturkonsum, smak for ulike kulturelle uttrykk, og så videre. Skal vi se. Som dere hører bør, så har jeg med en PowerPoint. Og jeg skal bare minne om hva vi tenker omkring kulturjournalistikkens funksjon og kulturjournalistikkens rolle i samfunnet. Som det var nevnt innledningsvis her, kulturjournalistikk handler også om promotering. Sant? Det er klart, kulturjournalistikk handler om å fortelle publikum, leserne, at det kom noe nytt. Det kom en ny bok, det kom en ny film. Så det er klart, promoteringsfunksjon er en del av kulturjournalistikkens vesen, så å si. Men ikke minst er det en portvakt. Sant? Altså, kalla kultur som er legitim, fortjener omtale og så å si blir videreformidlet ut til et større publikum. Kritikk, altså evaluerings- og meningsproduksjon, er jo en helt vesentlig del, og kanskje mange mener den viktigste delen av kulturjournalistikkens funksjon. Samlet sett overordnet så handler dette om at kulturjournalistikkens rolle har en legitimeringsfunksjon i forhold til det kulturelle feltet, altså det som blir produsert av kultur. Så dette er litt av bakteppet, og jeg skal komme litt tilbake igjen til dette. Dette begrepet cheerleader har blitt brukt om kulturjournalistikken som en heiagjeng på kulturlivet. Sant? Mikrofonstativ og så videre. Det er ofte en negativ klang, men det er klart, dette er også en del av journalistikkens historiske rolle, nemlig å løfte fram det som er viktig at folk blir oppmerksom på, og som da journalistikken tillegger verdi. Så i det følgende så skal jeg forsøke å utdype dette ved å peke på tre hovedtendenser i kulturjournalistikkens rammevilkår de siste ti årene. Og dette handler altså om tre tendenser som jeg mener er helt vesentlige for å forstå denne koblingen mellom kunst- og kulturfeltet, altså feltet for produksjon av kunstneriske uttrykk, og journalistikken. Og dette handler altså om organisering av den kulturelle offentligheten. Og disse tre tendensene, så de kaller jeg henholdsvis datafisering, nisjifisering og journalistifisering. Først noen ord om datafisering. Digital teknologi har gitt redaksjonen et helt nytt redskap for å måle lesernes interesse og engasjement i journalistikken.
Og her har vi, som antydet allerede, kulturjournalistikken kommet svært dårlig ut. Så når nettaviser og nyhetsstrømmer delvis styres av algoritmer som bygger på popularitet og lesetid, så forsterkes denne tendensen i kulturstoffets disfavør. At kulturstoff i tillegg i liten grad, her er litt, dette er litt spekulativt, men i liten grad utløser salg av abonnement, øker heller ikke muligheten for å bli redaksjonelt prioritert. Så de fleste online-aviser så er det 5-6-7 saker som er prioritert redaksjonelt, resten er algoritmestyrt. Og her kommer kulturjournalistikken dårlig ut. Det andre, digitaliseringen har jo endret lesevanene. Spissformulert, personer under 60 år leser jo ikke avis eller ser fjernsyn lenger. De leser saker eller ser program. Og så dette kan jo skje på mange vis i en app eller en aggregator. Men saker som ikke da prioriteres av algoritmene forblir gjerne langt ned på siden. Det blir usynliggjort. Så kulturjournalistikk av den smalere sorten har liten sjanse for å nå opp. Annet enn for den allerede interesserte leser. Stoffet må aktivt søkes opp. Og vi kan spørre, hvorfor lese film- og musikkanmeldelse i en avis når det finnes et utall nettsteder med kritikk og debatt som ligger der ute på nettet? Kort sagt, datafisering har gitt et resultat, nemlig at kulturstoffet har blitt mindre synlig i den nasjonale offentligheten. Punkt 2. Nisjifisering, som altså handler om kulturjournalistikkens tiltagende segmentering, eller journalistikkens. Det er fortsatt et marked for kulturjournalistikk. I alle fall så mener en del publikasjoner dette. Både Klassekampen, Morgenbladet og Dag og Tid har en tydelig satsing på kulturjournalistikk. Men dette er altså nisjemedier for lesere med høy kulturell kapital. Og det nye online-universet, så ser vi også framveksten av en rekke nye nettmagasin for kultur. Nettstedet Subjekt, som Freidi profilerer seg som landets ledende kulturavis, og din beste venn i god smak. Og den ferskeste tilveksten som jeg har registrert, Tidens Ånd, den lover jo å ta kulturen og, journalistikken om den på alvor. Så sammen med en rekke kunstspesifikke blogger som scenekunst.no og ballade.no, så utgjør disse helt nye fora for en kunstartintern journalistikk. Og det er primært rettet mot, og vil jeg tro, bli lest av feltets utøvere og aktører. Så framveksten av disse nye nisjemagasiner, som er viktig, de må forstås som et uttrykk for en misnøye med nyhetsmedienes kulturjournalistikk generelt, og dekningen av eget kunstfelt spesielt. Og jeg mener, tendensen ser vi også i NRK. Allmennkringkastingen, som er Norges største og viktigste kulturredaksjon. Men kulturstoffet, også den nyhetsorienterte kulturjournalistikken, er jo plassert i de to nisjekanalene for seere og lyttere med mye kulturell kapital. NRK 2 og NRK P2. Og jeg tenker at kulturjournalistikken er så å si helt fraværende på de to store folkekanalene, de store flatene NRK 1 og P1. Det betyr at redaksjonelt kulturstoff er så å si fraværende for de aller største publikumsgruppene. Og resultat? Kulturfeltet har blitt mindre synlig i den nasjonale offentligheten. Det tredje punktet mitt, journalistifisering, som altså handler om hvordan nyhetsjournalistikkens idealer og normer inntar kulturjournalistikken. I kriseårene for nyhetsmediene første halvdel av 2010-tallet så ble det kuttet i kulturredaksjonen i svært mange mediehus. Mange plasser så ble redaksjonene mer enn halvert, og mange, eller enkelte, kvittet seg med stillinger som kulturredaktør. Samtidig så ble det jobbet intenst med strategiutvikling for kulturjournalistikken. Og kjernen i denne tenkemåten var altså at kulturjournalistikken måtte bli mer lik annen journalistikk. Det skulle bli slutt på slapp lanseringsjournalistikk, og avisene skulle ikke lenger være mikrofonstativ for den stadig mer strategisk handlende kulturbransjen.
og selv anmeldelser skulle velges ut fra journalistiske kriterier. Og dette har jo ført til færre, men lengre anmeldelser, og det har ført til færre og lengre kultursaker. Retriever gjorde en opptelling på online kultursaker her i en rapport fra 2019, og fant en dramatisk nedgang i kulturstoff i norske allmennmedier. Altså, jeg kan ikke gå helt inn i det metodiske her, men de hadde registrert at i 2014 så var det ca. 5300 oppslag på nett per måned som handlet om kulturfeltet i norske online-medier. I 2018, altså 5 år etterpå, så var tallet 3800. En dramatisk nedgang. Men lengden var blitt større. Så poenget her, for å lykkes med denne omleggingen, så måtte altså formidlingskompetansen i redaksjonene styrkes. Og min spissformulering her er at journalistisk kompetanse ble viktigere enn estetisk og kunstnerisk kompetanse. Bachelor i journalistikk ble viktigere enn master i et humanistisk fag. Nå ser jeg på klokka her. Du får gi meg et hint når du skal be meg runde av. Jeg har litt til på hjertet. Så, disse tre utviklingstrekkene har endret kulturjournalistikkens tradisjonelle rolle som mediator mellom feltet for kulturproduksjon og publikum. Jeg mener, det er helt vesentlig at disse bonder mellom produsentene og publikum i det som jeg kaller den kulturelle offentligheten, de er svakere, til dels brutt. Litt sånn spesformulert kan vi gjøre det sånn. Altså, de klassiske funksjonene for kulturjournalistikken er så å si i spill. Så i dagens kulturelle offentlighet, gitt at disse tendensene jeg nå har forsøkt å beskrive stemme, så er disse klassiske rollene til kulturjournalistikken svekket til dels borte. Og jeg mener også at disse endringene i den kulturelle offentligheten, det er en større utfordring for kunst- og kulturfeltet enn det for pressen. Det er ingen grunn til å tro at de store mediehusene vil øke ressursbruken på kulturavdelingen de kommende årene. Det er ikke det kommersielt grunnlag for. Men ser vi mer positivt på det, så kan vi tro at større vekt på journalistikkens idealer og søken etter journalistisk prestisje, som det er grunn til å, altså, gitt det, så er det grunn til å forvente eller kanskje håpe på at kulturredaksjonene øker innsatsen på kritisk undersøkende journalistikk på kulturfeltet, for det er mangelvare. Det kan være bra altså for kulturjournalistikkens kvalitet og anseelse, men og det vil kunne bidra til å sette kulturfeltet og kulturpolitikken på dagsorden i den nasjonale offentligheten. Men en slik utvikling vil ikke nødvendigvis styrke funksjonen som mediator mellom kunstfelt og publikum. Med andre ord, det er ikke sikkert det er et ubetinget gode for kunst- og kulturfeltet. Så skal jeg avslutningsvis bare vise et diagram som illustrerer litt av utfordringene, så å si, spesielt kunst- og kulturfeltet står overfor, men også kulturjournalistikken i allmennmediene. Den ser slik ut. Dette er vel det jeg viser av tall. Dette er et diagram fra min kollega Jan Fredrik Hovden, som er kultursosiolog eller mediesosiolog. Og dette er altså et upublisert søylediagram som er basert på en studie av studenter i Bergen. Det er altså det er en longitudinell studie, så den er gjort over tre forskjellige perioder, 1998, 2008 og 2020. Spørreskjemaet er sendt ut til 2000 studenter fra ulike fakultet og institusjoner i Bergen. Et utrolig spennende materiale, men som for mange bør gi grunn til uro. Og spesielt her. Et spørsmål som disse studentene har svart på nå i tre omganger, tre forskjellige studentkull. Interested in culture, eller interessert i kulturseksjonen i avisa. Studenter leser altså ikke kulturjournalistikk i allmennmediene lenger.
Og likeså, hvis du ser på interessen for ulike typer kultur, så den nedadgående på omtrent alle områder. Det mange ting man kan diskutere rundt dette, men akkurat dette at, la oss kalle det dagens studenter, framtidens elite, utdanningseliten, er så lite interessert i allmenn medienes kulturstoff. Det er jo tankevekkende. Så kan man kanskje lure på, kanskje er det et annet sted. Kanskje leser de om kultur et annet sted enn i avisene. Så dersom disse funnene da er generaliserbare, og igjen må vi bare understreke at dette ikke er publisert og kvalitetssikret data, så har både kunstfeltet og kulturjournalistikken en jobb å gjøre fremover. Og for mediehusene så kan svaret være ganske enkelt. Enten bruker de ressurser på områder hvor de når leserne, eller, mer positivt, altså disse funnene burde nettopp være råstoff for en oppegående analytisk kulturjournalistikk. Hvordan kan slike tendenser forklares, forstås? Ikke minst, hva kjennetegner kulturinteressen og kulturkonsumet til dagens unge voksne? Og hvor er egentlig den kulturelle offentligheten i internettets tid? Et stort analytisk og viktig arbeid både for journalistikken og for kunst- og kulturfeltet. Og der vi forskere også vil være til stede. Takk for oppmerksomheten. Yes, tusen takk. Jeg heter Asta Bosinja. Jeg er scenekunstner, har også jobbet mye med musikk, og er da av naturlige årsaker veldig opptatt av kunstneres arbeidsvilkår og kunst- og kulturjournalistikk. Jeg tror de ønsker at vi skal stå der, så jeg kan godt gå hit. Da gjør vi det. Jeg skal lede dere gjennom ikke én panelsamtale, jeg skal lede dere gjennom 5 korte mini-intervjuer. Og disse mini-intervjuene skal være en slags temperaturmåler, kort og effektiv temperaturmåler på hvordan det står til med kulturoffentligheten her i landet. Disse intervjuene gir heller ikke noe, de tar ikke mål av seg på å gi den store objektive sannheten på hvordan det står til med kultur og offentligheten. Hver journalist eller kulturpersonlighet som kommer på scenen snakker ut fra sitt eget perspektiv og sin egen tue. Så er tanken at det kanskje kan gi oss et slags bredere bilde da, av hva som foregår når man da lurer på hvor er de unge, på hvilke plattformer finner de kulturjournalistikk, hvilke debatter foregår og hvor er de og sånn. Ja, så dette blir en meningsstafett hvor gjestene vil komme opp fortløpende og fremføre sin korte analyse av tingenes tilstand. All right. Vi starter med den eneste av disse 5 som er aktiv utøvende kunstner. Og jeg har forberedt de som skal snakke på 2 spørsmål. Og alle vil få det samme spørsmålet, og vi har samme utgangspunkt, men dere svarer helt forskjellig ut fra deres ståsted og yrkesbakgrunn. Så med bakgrunn i din erfaring, Hedvig Mollestad, som musiker, komponist, kunstner, hva mener du er den største utfordringen i kulturoffentligheten i dag? Jo, altså nå synes jeg dette her ble skikkelig sånn meta. Så jeg kommer til å på en måte gå litt sånn imot den der noe korte og effektive intervjusituasjonen. Mm-hmm. Fordi det er jo egentlig ganske sånn symptomatisk på de problemer som vi som kunstnere står overfor da. Mm. Det rommet som finnes til å komme frem med det vi holder på med. Skulle egentlig snakke veldig fort, effektivt, og da
kommer på en måte ikke tankene i den rekkefølgen jeg skal. Men det som jeg hadde lyst til å på en måte gi et lite sånn, eller å snakke bitte litt om, er jo det der motspillet, hva får den type kulturjournalistikk som finnes, hva det nå er, å si for kunstneren sitt fokus på det vi gjør. For det er jeg helt sikker på at det har også en innvirkning. Den type på en måte presentasjon som ønskes og forventes, kanskje ikke bare i kulturjournalistikken, for det her er jo en sånn felles bevegelse, altså sånn som vi ser i musikkindustrien. Det er noe søk om å på en måte vokse, og på en måte at kunstnerne i veldig stor grad føler på, tror jeg, et press på å innfri den type forventningene, fordi at det er et viktig sted der du kan nå folk som er interessert i å lytte til, eller høre på, eller lese det du gjør. Ja. Men nå snakker du primært om, kan du si, tradisjonelle medier, og kan du si den formen som kunstnere da må kommunisere på journalistikkens sånn premisser. Sånn som han snakket om, at det er på en måte dem som blir presentert, det er jo, han sier at det er større artikler, for eksempel. Og det høres jo for så vidt bra ut, hvis det er artikler, eller at det er intervju som er gjort av kompetente journalister som går i dybden på ting, og som sørger for på en måte et godt utvalg. Men problemet er jo, tror jeg, er jo at det har man jo ingen sånn sikkerhetsnett for å si hvem som er representert i de store. Hva er det som må til når de kulturjournalisterne sitter med det presset som de har i dag, for det de skal på en måte servere sin arbeidsgiver da, og hva en sånn artikkel skal kunne bety for det mediet de jobber i, så er det veldig vanskelig å på en måte få den plassen. Mm. Og da er det sikkert, eller da er det veldig mange som på en måte er gode til å presentere seg selv på en måte som passer de kriteriene, som får den plassen. Og så er det veldig mange kunstnere som burde vært der, men som ikke er der fordi at de ikke genererer samme type aktiviteter som hvordan, mennesker. Hvordan synes du man skal løse det problemet? Det er helt utrolig vanskelig å svare på, men jeg er jo helt sikker på at kompetanse er et sånt viktig ord. Da. At dem som skal, og det er jo ikke noe som, altså kompetanse og vitenskap og fakta, er jo det som gjør at ting blir sant og bra. Og det er jo en sånn, det er jo helt jævla viktig å jobbe for i dag, så jeg tror at det er et sånt bra sted å begynne. Kompetanseutvikling og fokus på det, at de som tar i de sakene vet hva de gjør, hvorfor de gjør det, hva de skal snakke om i det, hva kontekst kan de sette det i, og ikke minst den veldig sånn nedslående på en måte kunnskapsbredden da, så det virker som det var her, for å på en måte sette ting i en kontekst som er utover akkurat den eller det de skriver om da. Men for å overleve som kunstner, så må du lære deg da å kommunisere prosjektet ditt på en måte som du ikke alltid er komfortabel med. Hva gjør du? Hva tilpasser du deg? Jeg synes jo ikke at det skal være et premiss da. Okay. Jeg synes at det er på en måte det man gjør eller det man lager, enten om det er litteratur eller bilder eller musikk, skal være så bra. Og kompetansen i en kulturredaksjon skal være så høy at det blir gjenkjent. Uten, på en måte, uten at kunstneren må tilpasse seg et eller annet sånn offentlig presentasjonsuttrykk for å kunne være til stede i kultur og bli dekket. Tusen takk, Hedvig Molstad. Ja. Nå går vi videre til en som kanskje forvalter en del av den historiske kjennskapen og faktisk har vært del av norsk kulturjournalistikk i en årrekke. Ønsker velkommen til tidligere kulturkommentator i NRK, Agnes Moxnes. Vær så god. Ja. Det representerer kulturjournalistikkens opptur og nedtur. Mm-hmm. Ja. Den kan vi ta.
Så betyr det at innlegget fra Larsen fra Universitetet i Bergen, det kjente du deg godt igjen i? Ja, absolutt. Altså, jeg begynte som kulturjournalist i Nasjonen i 1982, og det var vel en stjernetid for kulturjournalistikken. Det var 5 fast ansatte kulturjournalister i Nasjonen. Og da jeg ble hentet inn til NRK 5 år senere, så var oppdraget å være med på å bygge opp en nyhetssending, altså en kulturnyhetssending, fordi NRK hadde liksom ikke drevet med kritikk, altså kunne ha en pen anmeldelse av noe, men kritisk journalistikk det skulle, på kulturfeltet, det skulle man ikke ha. Og det, på slutten av 80-tallet så begynte vi med det, og så var det Kulturnytt og etter hvert Kulturbeite, som er 2 forskjellige måter å jobbe på. Og så kan vi jo ta den biten hvor kultur, skal jeg bare prate i vei? Neida. Du sier at du har vært med både på oppturen og nedturen, så hva mener du da er, ikke sant, det er 2022, hva er den største utfordringen i dag? Ja, altså, i NRK så er det er veldig viktig å skille nå det som er kulturnyhetsdelen, som er i nyhetsavdelingen, altså der hvor Dagsnytt og Dagsrevyen og Dagsnytt 18 og debatten og sånt og lages, og også NRK.no, og skille det fra kulturredaksjonen i NRK, som produserer kulturprogram, enten som dokumentarer eller som daglige eller ukentlige sendinger. Men kulturredaksjonen, nyhetsredaksjonen, gikk over broa, som vi sa, Sukkenes bro, fra radiohuset over til TV-huset i 2008. Da var vi vel 24 mennesker, og i løpet av bare noen få år så var vi blitt til 12-13. Jeg hadde fått inn en kulturkommentator som var meg, som var en viktig stilling, fordi at man da får et ansikt som fronter kulturen. Men jeg opplever vel at begrunnelsen for at man i det hele tatt har en kulturnyhetsredaksjon i nyhetsavdelingen, det er den store utfordringen som sosiale medier er. Altså man vet, og det er en utfordring for alle medier, det er å holde på de unge brukerne, at de faktisk er der og bruker, altså at de går inn på NRK.no og leter seg frem til stoff og følger med der. Og det jeg ser da med de som er blitt ansatt i tiden etter at, eller i de siste 10 årene, det er nok akkurat som professor Larsen sier, at vi som kom fra humanistiske fag og med en grad fra universitetet, vi er etter hvert blitt erstattet av folk som har en medieutdannelse og som har en interesse for det sosiale, altså både sosiale medier og strømmetjenester og de moderne uttrykket. Så det er ganske interessant at når man skal kjempe, liksom slåss mot sosiale medier, så henter man inn journalister som er gode til å snakke om sosiale medier og jobbe med det og lage nyhetssaker på det. Ja. Da, det er nok noe av det som har sammenheng med det Hedvig snakket om, at hun opplever at det er mer en, kan man si, en medielogikk som dominerer kulturjournalistikken mer enn kanskje kunstnerisk kompetanse, for eksempel, og sånn. Hva skal man gjøre da? Ja, altså jeg er jo helt sikker på at alle medier er interessert i god journalistikk. Og det gjelder kulturjournalistikken også. Det er ikke sånn at den feies ut bak døra, fordi at kultur har en iboende evne til å skape kraftig debatt og kraftige motsetninger. Og det kommer jo av, veldig ofte av det som blir skapt. Altså Lars Saabye Christensen, han sa et sted at kunsten er stedet der de varige fornyelsene finner sted. Og hvis ikke pressen er til stede akkurat der hvor de varige endringene finner sted, så gjør ikke journalistene og mediene jobben sin, rett og slett. Tusen takk, Agnes Moxnes. Ja, er sosiale medier og disse digitale alternative kulturplattformene kanskje roten til alt ondt? Jeg vet ikke. Dan Bychoy, sjefredaktør i Subjekt, vær så god.
det på grunn av sånne som deg at de store tradisjonelle mediene sliter nå? Nei, altså man sluttet å kutte i kulturjournalistikken da man begynte å analysere hva folk faktisk leste. Før i tiden så stilte man leserne sine spørsmål om hva de likte å lese best. De sa kulturjournalistikk. Men etter at man kunne begynne å måle dette på internett, så viste det seg faktisk at ingen leste denne kulturjournalistikken. Og dette var noe man faktisk påskrøt seg. Det viser all forskning i overgangen fra papir til nett. Og så har jeg lyst til å si det at det er ikke bare kulturjournalistikken som er i endring. Jeg fikk et nyhetsbrev i dag hvor det stod at blant Forbes 500 største selskaper i år 2000, så er over halvparten av de konkurs i dag. Se for dere hvilke endringer som har skjedd i telekombransjen, i journalistisk bransje, i mediebransjen, og alle sammen, og vi må klare å overleve disse endringene blant publikum, som markedet også etterspør. Det er jo et ikke-begrep i journalistikken, dette, eller i kulturen, dette markedet, men jeg har lyst til å si... Men hvis det var løgn at folk egentlig ikke er interessert i kulturjournalistikk, ja, hvorfor har du startet Subjekt da? Ja, ikke sant? Fordi at vi ønsker å bidra til en endring, og det er først og fremst dette store utviklingspotensialet som jeg så på som veldig inspirerende da. Jeg vet ikke om dere har sett Juli Flåklypa, en fantastisk film for øvrig, så er det en scene hvor hovedrolleinnehaver og redaktør Frimann Pløsen, han sliter litt da, det er opplagssvikt, og han opplever journalister som sover mer enn de skriver, og så finner han ut hva som er denne løsningen, og da går han til anskaffelse av en robotjournalist. Men den robotjournalisten begynner å stille masse kritiske, frekke spørsmål, og han klarer ikke å få kontroll på denne journalisten, robotjournalisten, og så vrir han og vrenger på alle disse knappene, og så til slutt blir den stille og rolig, og det er når han vrir den inn på kulturjournalistikk-modus. Og hvorfor lever vi? It's funny because it's true, som det heter på amerikansk TV. Vi hadde akkurat en forsker her oppe som forklarte hva som var galt med kulturjournalistikken, og jeg er enig i det at mange ønsker jo at kulturlivet skal blomstre. Hvorfor stiller vi så mange kritiske spørsmål? Se for dere at vi hadde sagt det om klimajournalistikken. Oljenæringen har bidratt til så mye fantastisk rikdom. Må de klimajournalistene stille så mange kritiske spørsmål? Kan vi ikke bidra til at oljenæringen blomstrer? Jeg mener jo at noen ganger så må enkelte ledere gå. Noen ganger så må vi ta til noen ubehagelige debatter. Mm. Og det skal vi kulturjournalister også tørre å stille da. Ok. Det gjør du tilgangs gjennom denne publikasjonen. Det vet vi alle sammen. Har du liksom fikset problemet nå fordi at du har fått folk engasjert? Eller ser du også noen utfordringer som du tenker vi trenger å jobbe med? Masse utfordringer, og det er ikke sånn at vi ønsker at alle andre skal slutte med det for at vi skal få mer plass. Jeg tenker at mer fører til mer, og jeg ønsker at konkurrentene våre trapper opp, rett og slett, på kritisk kulturjournalistikk og nyhetsorientering av kulturjournalistikken. Jeg har enda en liten morsom anekdote, fordi det var en kulturjournalist, dette er en sann historie, som skulle dekke en filmpremiere på Colosseum Kino. Så ankommer han dette monumentale bygget, hvor den ikoniske kuppelen da, står i fyr og flamme. Så tenker kulturjournalisten at, nei vel, da stikker jeg tilbake da, ingen sak i dag heller. Og så venter jo der en oppgitt redaktør som sier sånn, ja men, brannen da, hvorfor skrev du ikke om den? Og det sier jo egentlig ganske mye om kulturjournalisten, synes jeg, og vi har fått kritikk om hvorfor dekker dere korona, og hvorfor dekker dere hijab. Jeg mener at hvis du spør en muslim, og da tror jeg du får som svar at dette er et kulturspørsmål. Og hvis du spør kulturinstitusjoner, så tror jeg de også synes at korona hadde noe med kulturpolitikk å gjøre. Ok, men så du mener den største utfordringen er mangelen på ordentlig kritisk kulturjournalistikk? Manglende nyhetsorientasjon på kulturfeltet, fordi kulturfeltet er mye mer om form og farge og åndelighet. Det er også makt og byråkrati, politikk og ikke minst penger. Før så skrev vi bare, denne artisten kommer dit, joho, eller 100 millioner til kulturlivet, så bra. Ingen spurte, hvor kommer disse 100 millionene fra? Og jeg mener at kulturjournalistikken har lang vei å gå på disse områdene. Da har du presentert både problemet og løsningen. Tusen takk, Dan Bichoy. Ok. Det er flere aktører der ute som jobber på digitale plattformer og klarer å engasjere en kulturoffentlighet som kanskje ikke nødvendigvis er de som går på de store statsfinansierte kulturinstitusjonene eller er opptatt av tradisjonell kulturjournalistikk, men de går andre steder kanskje for å både oppleve kunst og kultur og for å diskutere kunst og kultur. Jeg vil gjerne at dere skal ønske velkommen til ansvarlig redaktør, grunnlegger av den uavhengige kulturplattformen TBA to be announced. Vær så god, Ida Madsen Hestnan. Hei. Er den på? Ja. Den på nå? Ja. Hva er egentlig
den største utfordringen med kulturjournalistikken i dag, sånn som du ser det? Her er jeg jo ganske enig med Hedvig Molestad i at det, du kan egentlig ikke bare si én ting, men hvis jeg må nevne én ting, så tenker jeg det er en utvikling som gjør at jeg opplever, både som forbruker av kulturlivet, som journalist, som kulturarbeider, så opplever jeg at man stadigvæk undergraver det journalistiske ansvaret som kulturleder. Hva består det ansvaret i? Ja, hvordan skal jeg si det? Jeg har prøvd å skrive den litt, siden vi har så kort tid. Les i vei. Ja, bare for å konkretisere, for med en gang jeg begynner å prate, så kan jeg godt snakke i alle retninger, egentlig. Mm. Men ikke sant, i Vær varsom-plakaten, paragraf 1, så snakker man jo om pressens samfunnsrolle. Og at en fri, uavhengig presse er blant de viktigste institusjonene i demokratiske samfunn. At en fri og uavhengig presse betyr jo at redaksjonene selv fritt avgjør hva de vil fortelle, uavhengig av press fra eiere, politikere eller andre med makt. Men hva når mediene selv blir butikk som skal selge sitt eget innhold, er man egentlig uavhengig fra press når det kommer til det man da skal presentere. Vi skal selge innholdet hele tiden, og det på sosiale medier. Og her er jo min erfaring at kulturjournalistikken, og herunder anmelderi, kritikk, analyse, nedprioriteres i en mediediskurs styrt av en idé om at man skal jakte sensasjonsjournalistikk, kjendisstoff, og som retter seg gjerne etter klikk og det jeg kaller rage bites, for å få oppmerksomhet og synlighet, for at det igjen skal generere klikk. Og der i det så snakker vi veldig lite, eller hvor snakker vi om kulturinnholdet? Ikke sant? Det opplever jeg forsvinner. Vi nedprioriterer det. Men, og hva er det vi snakker hvis om da? Hvis du tenker at de tradisjonelle mediene er desperate etter, ikke sant? Det er clickbites og ragebites og sånn. Er ikke også de som driver digitale plattformer også delaktige i det? Oh, ja, nei, jeg snakker ikke om at dette bare gjelder redaksjonelle medier. Jeg snakker om en tendens. Og det er ikke, jeg prøver ikke å peke på noen konkrete. Det er jo mer en tendens, og noen er kanskje litt mer på den ballen enn andre. Altså, du har jo mer tabloide medier, og noen som er mindre tabloide, men jeg mener at jeg ser en tendens hvor egentlig dette skjer i ja, flere medier som kanskje er mindre tabloide også. Og altså, konsekvensene for journalistikken er at, som jeg opplever det litt, er at det blir, i stedet for at vi snakker om innholdet og hva kulturuttrykket prøver å si, Så synes jeg det oftere oppstår sånne metadiskusjoner og litt sånn søkte kulturdebatter som handler om veldig mye annet enn innholdet. Og da begynner jeg å lure på, åja, er det helt uinteressant? Og ja, det, jeg tenker at det tjener egentlig ingen. Og i samtidig her så ser man jo, det er jo det samme som har vært nevnt av Larsen her og av Agnes Moxnes også, at vi verdsetter ikke kompetansen fra de som har humanistisk bakgrunn, eller bakgrunn fra humaniora, det har jo jeg selv. Og det også synes jeg er ja, egentlig mest trist da, at i stedet for at man bruker folk med kompetanse og verdsetter dem, så er det andre som kommer frem, og så, på en måte, det blir litt sånn synsing. Okay. Og metadebatt, og så blir jeg litt sånn, hva er det vi egentlig har snakket om her? Ja. Har vi egentlig kommet noe videre? Har vi skapt godt debattklima? Det er det jeg egentlig lurer litt på. Nå snakker jeg litt sånn på kryss og tvers, men, okay. Men det her gjelder både det som er debatt, kulturdebatt, men også hva som er kulturjournalistikk. Hvordan vil du heller ha det da? Hvis jeg kunne valgt, hvis jeg var politiker eller kunne liksom påvirket noen, det er jo veldig vanskelig da, siden jeg selv ikke har så mye penger eller, ja. Men altså, hvis man våger å satse da,
Det jo også en risiko i dagens medieverden. Men jeg har grunn til å tro at folk opptatt av god analyse og god kritikk og bli opplyst. Og det synes jeg vi undervurderer. Så det å satse, og satsing penger. Det så enkelt som det. Enten det gjelder å tørre å ansette fast anmeldere. Jeg vet ikke om én anmelder som har blitt fast ansatt i en redaksjon de siste, hva blir det, 10 årene. Og ja, gi bedre vilkår til anmeldere og kritikere, sånn at man har en større forutsigbarhet. Og man vet hvor mye penger du får i måneden. Og da snakker jeg på vegne av, altså sånn, personlig fra å være anmelder i ja, over 10 år selv. Og altså det å bare skape litt mer forutsigbarhet for anmeldere, så de slipper for eksempel å ta på seg andre jobber, men kan jobbe dedikert med det. Og tiden din ute? Ja. Og så skulle jeg igjen bare si, igjen, det her handler ikke om papiravis versus nett. Altså det jeg tenker at innholdet viktig, og så handler det om selvfølgelig igjen hvordan man presenterer det, og der kan man være kreativ da. Det lov. Ja. Tusen takk, Ida Madsen Hestmann. Ja. Nå føler jeg meg som veldig som den eksponenten for en sånn hektisk, heseblesende mediekultur, hvor alle må snakke veldig spissformulert og kort. Men det var oppdraget i dag. Den siste som skal si noen ord og presentere Erik Ulfsby, teatersjef på Det Norske Teatret. Vær så god. Hei. Hei du. Yes. Ja. Første gang vi så hverandre, så var vi kanskje 19 år, ja. Og gikk på folkehøyskole. Ja, det var gøy. Sånn det. Ja. And look at you now. Yeah, look at you. Ok, det skjer jo mye på Det Norske Teatret. Mm. Og dere jo både avhengig av kulturdebatt og engasjement, og må pleie et forhold til mediene, både tradisjonelle medier og digitale medier. Hva ser du som en av de største utfordringene i sett fra ditt ståsted innenfor norsk scenekunst? Nei, altså grunnleggende så det jo kulturen og kulturlivets plass i den offentlige samtalen, ikke sant? Og det i mange avskygninger av det. Bare lyst til å, altså det var veldig interessant å høre på forskeren, men bare til tallene, altså bare for å ta den lyse siden av det. Det kan godt hende at folk sier at de mindre interessert i å gå på teater, men de går på teater i veldig stor grad, og i større grad enn før. Teaterbesøk i Norge holder seg høyt og stabilt, og for Det Norske Teaters del så har det nesten doblet seg på 10 år. Så en ting hva man svarer i en undersøkelse, viktigere hva man gjør. Så jeg sånn grunnleggende sett optimistisk på vår sektors vegne. Da. Bare så det jeg sagt, men så jeg litt mindre optimistisk på en måte i forhold til kulturjournalistikken, og for så vidt også samspillet med vår sektor, fordi at altså, bruke pandemien da, som et veiskille, og det var det. Det var et slags maskefall, opplevde jeg, hvor det egentlig ble synlig for kulturlivet hvor man står. Og det ble en følelse av at man satt ved barnebordet, og så måtte de voksne bli ferdige med å snakke om de viktige tingene, og så var det eventuelt tid til oss til slutt. Det vil si det ble det i all hovedsak ikke. Har dere ikke fått millioner og millioner da? Nej, det är överdrivet, men det viktigaste, alltså en ting är pengar, det är ju inte, det är ju inte därför vi är här. Det är inte för att få pengar vi är här. Vi är där för att nå fram till folk, och det väsentliga var ju måten man blev behandlad på i förhåll till det med besök. Alltså Det Norske Teatret ligger i ett kvartal, och vi var i en lång periode den eneste verksamheten som var totalt stängt, till trots för att vi hade utan sammanligning störst plats. Man tog sig tid till att definiera blomsterförrättningen. Här kan det vara 11, där kan det vara 7, där kan det vara sånt. Teater stängt, oavsett om vi kunde måla få igen i mål och inte kvadratmeter. Så det bara sa något då. Och jag upplever det lite sån i journalistiken också att, det är lite sån på slutet av Dagsrevyen, bakerst i avisa. Alltså det är på något sätt den där känslan av att det är sån lite sån för barna till slut. Och alltså Dagsrevyen hade ju ett inslag under en ganska häftig och krävande arbetskonflikt i kulturlivet som handlade om pension och ekonomi och den typen av ting.
Og den ble dekket med en slags litt sånn skøyeraktig innslag med sånn noe sketsj og noe hatt og sånn, vi spiller teater dere. Hvorfor står ikke liksom Siri Langen Becker og kommenterer økonomien for teaterne? Hvorfor flyttes det til en sånn, litt sånn skøyeraktig på slutten før været liksom? Så det sier noe om kulturlivets plass i den store offentlige samtalen, og det er alvorlig, og det må vi gjøre noe med. Ja, og hva skal gjøres da? Nei, altså først og fremst så er det jo selvfølgelig på innholdssiden at vi kan gjøre noe. Altså vi må lage så godt og relevant innhold og teater som vi bare klarer, og det jobber vi med hver dag. Og så må vi selvfølgelig ta debatten, som det heter, snakke om det. Og så har jeg lyst til å si om det der som også ble nevnt av forskerne her, altså dette med lanseringsjournalistikk. Ikke sant? Det blir vi jo møtt med da, i stigende grad fra mediene, sånn at det, hvis vi vil ha forhåndsomtale eller lure på om det interessant å skrive om ditt eller datt, så er det sånn, ja, akkurat lansering, det driver ikke vi med. Altså, som om liksom, tidspunktet når en kunstner har skapt noe, er det liksom minst interessante tidspunktet å snakke med kunstneren på, liksom. Når skjedde det? Og er det lanseringsjournalistikk i idretten? Altså når Vålerenga fotball skal spille kamp, og det er sånn, hvordan går det med kneet ditt, og sånn, hva tror du om været, og det blir ikke vanskelig mot Haugesund som har gjort det. Altså sånn, Vålerenga fotball skal også selge billetter. De selger ikke nok færre billetter enn Norsk Teatret, men de får jæskla mye plass. Og så vet jeg så vet at noen kommer til å si, jo, men på TV, men de selger også færre billetter på TV. Altså, vi har sendinger på TV med Kalve, med Per Gynt, med Toralf Maurstad, som når millioner av mennesker. Før du går enda lenger inn i å reklamere for det flotte teatret ditt, la oss bringe det tilbake til det med journalistikken. Ja. Hva skal de gjøre for å dekke... Jeg hørte det, altså. Men hva skal de gjøre for å dekke... det som foregår i dette tilfellet scenekunstfeltet på en bedre måte? Nei, jeg tror det er viktig å komme forbi, og derfor jeg prøvde å gjøre det poenget, jeg tror det er viktig å komme forbi den der følelsen at man er med på å lansere, fordi at en kunstner har lyst til å snakke om kunsten sin. Det er en misforståelse. Det er da det er relevant for publikum å høre hva man har tenkt. Jon Fosse har skrevet en ny bok. Hva tenker du om det, Jon Fosse? Det bør være mer interessant enn, oi, har du giftet deg på nytt, Jon Fosse? Ikke sant? Ja. Så de må komme forbi den litt sånn barnslige tilnærmingen til at dette er en sånn lanseringsgreie, for det er det ikke. Ok. Yes. Jeg tror det er det vi rekker, ja. Ok. Ja. Ja. Takk skal du ha, Erik Ulfsby. Tusen takk til dere. Ja. Nå blir jeg dyttet av scenen hvert øyeblikk. Yes. Debattene fortsetter. Ja, jeg tenkte jo at kanskje titelen på den neste seansen var litt veldig deprimerende, men nå er jeg usikker på om den kanskje ikke var deprimerende nok. Ingen leser kultur, har vi kalt den. Skal vi tro både forsker og Danby her, så viser det seg at kanskje ikke så veldig mange leser kultur heller. Ja. Agnes Moxnes har gjennom en 35, er det det? Og en lang karriere, sånn cirka, som både programleder og kulturkommentator i NRK, dekket kulturfeltet og hatt sitt våkende blikk på det. Så nå skal hun få lov til å finne ut hvordan det da egentlig er. Er det noen som leser kultur, og hva kan vi eventuelt gjøre med det? Hva kan vi gjøre annerledes? Så da gir jeg bare den scenen til deg, Agnes. Vær så god. Så. Så. Skal gjøre sånn Danby-hopp her. Skal vi se, hvor er det best at jeg står egentlig? Her. Der, jeg står her. For jeg skal ha folk opp på scenen. Vi er altså kommet til avdelingen for 100 millioner kroners spørsmål. Hvordan skal man lage god, interessant nyhetsjournalistikk på kunst og kultur? Fordi, som vi har hørt i dag, kulturjournalistikken er en taper. I alle fall her til lands. Og selv, og det til tross for, må man vel si, at det ikke er egentlig mangel på spektakulære saker. Jeg ramser opp et par av dem, Ways of Seeing. Hva viste den? At politikere som i prinsipp hyller armlengdes avstand og kunstnerisk frihet kan snu på en femøring, men det viser jo også at et teaterstykke kan oppleves på ytterst forskjellig vis.
Sørlandsnyhetene og den spinnville kampen mot å bygge en kunstsilo i Kristiansand. Kunst skaper debatt. Hvorfor blir kunst sett ned på og foraktet så til de grader? Hva er det uttrykk for? Eller koblingen sløseriombudsmannen og Morten Traavik, som endte med at i alle fall i starten 15 kunstnerorganisasjoner kritiserte Ytringsfrihetskommisjonen for ikke å forstå hvor utsatte kunstnere faktisk er. Noe kommisjonen da parerte raskt med å si at kunstmiljøet mangler takhøyde, og at uenighetskulturen der er lav. Så vil egentlig kulturlivet ha en bred og tøff og åpen debatt om kunstens kår og uttrykk? Og er det god kulturjournalistikk å yte kulturlivet rettferdighet, som det står i overskriften til dette punktet her på dagens plan? Og så da det tilsynelatende vanskeligste spørsmålet av dem alle, hvordan i all verden argumentere for nyhetsjournalistikk på kunst og kultur. Og til å svare på disse spørsmålene, Gry Haugsbakken, statssekretær i Kulturdepartementet. Der er du. Velkommen skal du være. Ingrid Nordstrand, kulturredaktør i NRK. Hei, Ingrid. Velkommen. Mari Skurdal, redaktør i avisa Ingen vil anklage for å ha en dårlig kulturdekning. Klassekampen. Velkommen. Philip Råshaug, musiker, skribent og journalist i Jazznytt. Og i tillegg Henrik Helstenius, komponist og kjær gjest den gangen vi hadde kulturbeite, må jeg bare si. Hei, Henrik. Henrik, jeg skal stille deg et vanskelig spørsmål først, og det er et som du vet du kan utbrodere, men du må prøve å gjøre det kort. Hvorfor i all verden skal vi ha kulturjournalistikk, og hva mener du med det? Ja, altså hvorfor skal vi ha det? Jeg kom fra en utstilling i Berlin, Kate Kollowitz, hvor man kommer da masse forskjellige folk inn i en foyer, og så går man da inn i et lite museum, og de som kjenner Kate Kollowitz, vet at det er veldig sånn sterke svart-hvit bilder, laget på 30-tallet, vet du også. Og inne der, det er et slags sånn nesten mausoleum over en tematikk som er, altså det er empati, det er sorg, det er fattigdom, det er kjærlighet mellom mor og barn. Så det er en sånn veldig sterk, på en måte, allmennmenneskelig erfaring, da. Og alle disse forskjellige folka som har liksom reimet rundt i foyeren, de kommer inn, og så samles vi. Og vi kommer jo fra forskjellige deler av verden og forskjellige land i Europa, vil jeg tro. Og så samles vi da om en sånn veldig sterk opplevelse av noe allmennmenneskelig. Og går rundt i dette slags mesoleum, og så går vi ut igjen, og så er vi liksom masse forskjellige folk og sånn. Og jeg tenker, kultur, det er litt banalt, men for meg så er kulturjournalistikken det som skal ta meg inn i det rommet. Jeg skal inn i det rommet og kunne oppleve det. Og du spurte meg da vi snakket sammen på telefon, hva er nyhetskriteriet her? Jo, hvis dette er en Kate Kollowitz utstilling som kommer til Oslo, så er det en nyhetsting. Det innholdet er det allmennmenneskelige som jeg deler med alle disse folka som jeg ikke trodde jeg skulle ha noe felles med, men jeg får det når jeg går der inn der. Men dette får du i Klassekampen, du får det i Morgenbladet, får du av og til Subjekt også? Ja, men svigerfar leser ikke Morgenbladet eller Klassekampen, men han leser kanskje Aftenposten, og han leser han ser hvertfall på NRK. Ja, så du vil ha noe til svigerfar? Vi skal snakke om de store mediene, tenker jeg. Ja. Er andre land bedre? Ja, det er ikke noe tvil om. Altså, jeg opplever at de store mediene i Norge har en veldig dårlig selvtillit på hva som er kultur, og på definisjonen av kultur. I dag så jeg Aftenposten på kultursidene, så var det altså først at kokk Brimi har fått Instagram-konto. Det var det første. Det andre var en politisk kommentar om noe som skjer i Tyskland. Og det tredje var en anmeldelse av en restaurant. Og for meg så vitner det om en sånn dårlig selvtillit på kultur, hva som er kultur i Aftenposten. Og det ser jeg ikke tilsvarende i de store danske og svenske avisene. Ja, det må jo sies at de hadde også en glitrende anmeldelse av en ny oppsetning på det norske teatret. Nå har Erik Ulfby gått, men det var vel en sekser, tror jeg, på terningen. Mari Skurdal, hvorfor er Norge, som da
hvert fall følge Henrik her. Ikke, altså, hvorfor det sånn at vi som topper alle ytringsfrihetsparametere kanskje dårligere enn land vi liker å sammenligne oss med når det gjelder kulturjournalistikk? Hva du enig I det? Så det jo, du jo inne på det, at det jo litt ulikt da, fra redaksjon til redaksjon hva det de ønsker å prioritere. Men det jo ikke tvil om det at vi på en måte beveger oss litt mot en sånn der forbrukermåte å se kultur på. Og da kan man begynne å se at dette blir ikke så godt lest på nett, for eksempel. Eller hva det ungdommen vi har nå? Jeg mener at vi lider av en litt sånn der... alle skal jage etter de aller yngste, fordi man ser for seg at hvis man fanger folk når de 12,5 år, så vil man ha de for alltid. Men, og da kan man jo ikke komme med Kate Kollwitz, kanskje, ikke sant? Men da må man finne Sofie Elise eller et eller annet. Og den, det en liksom fobi som mange redaksjoner egentlig sitter I, og som jeg mener egentlig undervurderer publikum litt. Men sånn har det vært de siste 10-15 årene, at man tror liksom at Ja, det var kvinne 35 pluss man skulle ha en gang. Man begynner med målgrupper I stedet for å liksom se hva det som skaper kjærlighet og lojalitet og tilhørighet til også sine produkter. Da. Og da tror jeg hvis man satser litt annerledes, går litt bort fra den der råe målgruppetankegangen, så kan man heller liksom velge litt friere. Da. Og jeg tenker jo sånn at kultur, altså du nevner Kollwitz, hun lager jo fantastiske bilder med mor og barn, Men Pietaen til Michelangelo jo en samme tradisjon, den eldre, ikke sant? Kulturen har jo vært med og vært en veldig sentral del av den menneskelige væren I hele vår tid. Kapitalismen har vi hatt litt kort, og den gjør oss alle til forbrukere, og det skal gå hurtig og raskt, og man skal tjene penger på alt, ikke sant? Så jeg synes det fint at Gry med oss I dag, for det liksom, vi varetar noe av dette med støtte til institusjoner, teatre, det rike kulturlivet tross alt her da, kanskje I en sånn tid hvor vi, hvis vi hadde fjernet alt det, da hadde ganske mye falt sammen I Norge, og jeg glad for at det ikke sånn. Vi prøver å verne om en sentral del av den menneskelige væren, da, at den skal få være og eksistere. Nå svarte jeg kanskje ikke på spørsmålet ditt, som var... Det var vi, hvorfor vi dårligere enn andre. Hvis vi dårligere. Ja. Ja, det, men det kommer kanskje litt an på hvilke aviser Henrik leser, for hvis han leser Financial Times og The Guardian for eksempel, og New York Times, så jo de... Eller de Welt og Weekend-avisen, ikke sant? Det finnes vel mange aviser I... Går over til Fox News og sånt, men kanskje ikke så god kultur. Men alle aviser som vi har I Norge, de må lages av noen som brenner for det, og får lov til å faktisk forfølge sine gleder og interesser også, og være nysgjerrige på samfunnsspørsmål, og som ikke må settes til å lage 3 artikler før lunsj. Gry Haugsbakken, hvordan det å være I Kulturdepartementet? Nei, det vil jeg si jeg skulle ikke si anbefales, men vi har tenkt å bli der en stund, så det fint. Du har vært der akkurat et år nå, du kom I oktober I fjor. Du jobber jo da både med medier, idrett, likestilling, kunst og kultur. Hva det som får mest oppmerksomhet I mediene? Idrett. Idrett? Ja. Mer enn likestilling? Ja. Det jo, redaksjonene jo store på idrett. Altså, det jo egne bilag I de største avisene. Men det jo mye reportasjer da om sporten, og ikke så mye idrettspolitikk. Tror jeg ville snudd det. For da idrettspolitikken, den nok mindre enn både kulturpolitikk og likestilling. Men hvordan ser kulturjournalistikken ut fra kulturdepartementet? Altså vi jo opps på de tallene som ble vist før I dag, at det på en måte går nedover. Samtidig så innimellom så ser vi jo at vi glad fordi for eksempel når budsjettet legges frem, da, så det jo egne dedikerte kulturredaksjoner og journalister som skriver om det, så det jo positivt. Men det som liksom... Enig med alt som både sagt, jeg mistenker jeg kommer til å være enig med mye av det som blir sagt, men noe av det som gjør at vi opptatt av det jo at vi ønsker jo kvalitetskultur til alle I hele landet. Og det jo nettopp det, og vi vet at hvis foreldrene dine opptatt av det eller har høyere utdanning, så sjansen for at du får gleden av å oppleve det selv veldig mye større. Og der tror jeg jo at nettopp journalistikken noe av det som kan bidra til at liksom fler I et bredere lag, og forhåpentligvis litt mer uavhengig av bakgrunn, får inngangen da. Men da man jo avhengig av at det blir lest. Ja, så du for god kulturjournalistikk. Ja, jeg for sjokk og vantro. Ja,
er det? Fordi at fra nå budsjettforslaget for 2023, 400 millioner i såkalt pressestøtte eller mediestøtte, vel 6 milliarder til NRK. Og likevel så vet jo vi at kulturjournalistikken er en salderingspost i mange mediehus. Hvilket ansvar har politisk ledelse? Kan dere legge dere liksom litt borte og si at kom igjen? Jeg tror vi skal For eksempel i forhold til NRK da. Ja, altså vi har jo NRK-plakaten da, og det er klart at satsingen på NRK er jo en av de store som bidrar også på kultur. Men jeg tror ikke vi skal være veldig forsiktige med, altså vi ønsker ikke å være en, det finnes regjeringer som prøver å styre journalistikken, det skal ikke vi være. Ja, men dere har jo gjort det, for dere sier det skal være 40% norsk musikk for eksempel. Ja, men de redaksjonelle valgene på en måte får de ta, ja, så vi sier de tinga, og vi har jo også ordninger som på en måte man kan søke på, og kulturjournalistikk er jo en del av det som gjør at du kan være og få pressestøtte også. Men det der er en balansegang det, på hvor mye du skal styre, og når du på en måte går inn og ser at nå er ting i ferd med å forsvinne, så du putter inn litt ekstra på et felt. Philip, for et år eller to siden så fikk jo NRK gjennomgå for musikk, ikke bare dekningen, men produksjon av musikkprogram og så videre og så videre. Kan ikke du ta oss litt igjennom, hva var det som, hva mente musikklivet var galt med NRK? Uff, stort. Nei, det er jo som også si, medvitere og andre som har fulgt med lenge vil minne på, så er det en runde som kommer en gang iblant, tror jeg. Det er litt som et EM eller et VM på en måte. En gang iblant så skal man rundhjulet NRK for kulturjournalistikken sin. Akkurat som med Dagbladet. Men hvor var det det smertet mest, tror du, for Nei, NRK? Nei, jeg tror det handlet om, altså det som var på en måte dråpen som fikk begeret til å flomme over, altså timingen for det var jo å se musikkanmelder i Dagbladet Anders Grønneberg bli foret pannebåndet til Tix på debatten, mens Fredrik Solvang sto og så på. Det var rett etter det at en hel masse interesseorganisasjoner gikk sammen om å skrive en ganske lang og innholdsrik klage som ble tatt opp i Kringkastingsrådet. Fordi? Nei, det var, altså, jeg tror covid var et bakteppe, at det var en opplevelse av at musikkulturen i Norge var på et veldig sårbart sted. At man opplevde at NRK ikke tok nok ansvar for de ulike musikalske nisjene, at de ikke tok nok ansvar for å spille norsk musikk, at P2 var blitt tatt over av såkalt pludring, som er noe som gjør kulturfolk rasende, og så videre. Altså det er en stor, veldig omfattende klage det der. Ingrid, du var ikke kultursjef da. Det er du nå. Gratulerer med den jobben. Hvordan opplevde du den kritikken mot denne gang? For den fikk ganske stor, fikk ganske mye oppmerksomhet, rett og slett. Ja. Og selv om hva var det som traff? Altså, selv om vi liker godt å få kritikk, så er det klart at det er en sånn mengde kritikk som vi fikk akkurat da, det er ikke alltid så lett å stå i. Det som vi følte, som vi opplevde nok også at det var en litt urettferdig kritikk, fordi vi opplever at vi gjør veldig mye for en del av de nisjene som var trukket fram i den kritikken. Vi tenker, altså, veldig ofte så blir en del av vårt tilbud trukket fram når det kommer sånne kritikker, for eksempel på P2. Det er for lite musikk på P2, for eksempel. Men vi, ja, det er jo ikke mye musikk på P2. Vi har en del musikkjournalistiske program, men for eksempel urframføringer, konserter, den type ting, er over på NRK Klassisk. Og vi jobber jo hele tiden med å utvikle hvordan vi skal få innholdet vårt best mulig ut til publikum. Og den omleggingen i P2 er basert på veldig grundige analyser på
hvordan folk bruker media i dag, da, i motsetning til sånn som man gjorde for 5 år siden og enda mer for 10 år siden. Så jeg veldig enig med Danby om at vi må utvikle oss og finne nye måter å nå ut til publikum på. Og det har vi jobbet veldig mye med etter den kritikken. Selvfølgelig, det er jo aldri sånn at vi har på en måte det perfekte porteføljen på absolutt alle sjangerer, så det jobber vi også med. Men vi har også jobbet veldig mye med å synliggjøre innholdet vårt bedre, sånn at det er lettere å få finne det for publikum. Da. Ja, for det er jo veldig, det er rett og slett ganske forvirrende, for det er jo heller forvirrende er jo en kanal som heter Jazz og en som heter Klassisk, og det er jo, der renner det jo ut med musikk, så hvis du legger sammen så virker det jo som om det er en god dekning, men hvis du skulle gått til kringkastingssjefen og sagt at ok, nå får vi 6 milliarder kroner, skal vi lage et bra program om Kate Colvich i beste sendetid på lørdag på NRK1. Ja. Hva hadde kringkastingssjefen sagt? Nei, jeg tror jeg måtte ha lagd en veldig god pitch da. Mm. Og det er jo ikke sånn at vi pitcher direkte til kringkastingssjefen, men vi utvikler hele tiden nye programformat, og når vi jobber med det, så jobber vi alltid med å prøve å nå ulike typer målgrupper med ulikt innhold. Vi har i vår plakat at vi skal ha godt innhold for smalere grupper, og vi skal ha godt innhold for bredere grupper. Og for eksempel det som vi ser med at yngre... Når vi ser på gjennomsnittsalderen, på de som lytter eller ser på vårt innhold, som nå snakker jeg er da først og fremst redaktør for kulturavdelingen, altså ikke nyhetsdekningen til NRK på kultur, men det som vi produserer i den spesialavdelingen. Og når vi ser på alderen på det som vi lager, så er den ganske høy. Altså på P2, på de programmer vi sender der, musikkprogram og de lange live direkteflatene, så er aldersgjennomsnittet over 60 år. Og for oss er det viktig også å nå yngre med kulturinnhold. De fortjener også å få godt kulturinnhold fra oss. Og vi vet også fra undersøkelser at når unge folk blir presentert for godt kulturinnhold, så har de en større omsetning til å faktisk begynne å bruke mer kultur. Så der tenker jeg at NRK har en viktig rolle for å sørge for at unge folk opplever kultur på NRK, sånn at de også opplever mer kultur live da, ute i bransjen, der det tross alt er aller best. Er dere fornøyde med budsjettet fra ja. Kulturdepartementet? Hopper over deg. Hva sier du, Mari? Egentlig så er vi fornøyde med budsjettet sånn det er i dag. Så er vi mer i tvil om hva skal jeg si, endringene som er planlagt for fremtiden, for pressestøtte for eksempel. Og det er jo noe som treffer litt ulikt rundt omkring. Da. For vår del så betyr det at vi vil innom få år kunne få et sånn 10 millioners kutt. Da. Ikke fordi vi får bedre råd, men fordi vi får økt utgifter egentlig, sånn som vi ser det nå i hvert fall. Og vi er i en vanskelig situasjon i dag, som de fleste som har mye... stor produksjon, egentlig. Det er papirpriser og alt, det er helt sinnssyke. Så det, jeg mener at medien i dag står i en veldig mye vanskeligere situasjon enn på samme tid i fjor. Og vi hadde ikke forutsett det helt, og ikke de andre heller. Og jeg tror kanskje ikke myndighetene er helt oppdatert på de endringene som har skjedd. Da. Men dette... Altså, jeg mener jo at vi må ha sterke, gode redaksjoner for å kunne våge å lage, satse på kulturjournalistikk, for eksempel. Og jeg synes det er litt interessant at du sier som kulturredaktør i NRK at hvis du vil lage et program om Kate Colvich, må du pitche det til noen. Jeg trodde det var du som tok avgjørelsen. Så det er... Det er litt sånn ment til det. Det er så stort i NRK, det er litt uvant for meg, liksom. Vi er jo litt, står litt friere til å kunne være... Hvis vi vil lage en serie med Kate Colvich, så må vi pitche det for noen. Ja, ikke sant. Men hvis vi vil lage et innslag på radio, så trenger vi ikke å pitche det for noen. Da kjenner jeg bare på min egen fantastiske frihet til å kunne velge å lage en serie om Kate Colvich som begynner i morgen. Og det er jo en verdi, ikke sant? Fordi at vi er jo faktisk en del redaksjoner som kan ta disse valgene som ikke har sånne enorme organisasjoner rundt oss. Men det er klart at blir vår økonomi dramatisk dårligere, da må vi også komme og tigge til av media, ikke sant? Finns det noe, kan vi samkjøre kundeservice, bør vi inngå et strategisk samarbeid, og så videre. Og i gjengjeld så må vi begynne å satse mer på annen type journalistikk. Så dette er et sårbart økosystem, da.
Jeg vil bare komme inn på det, fordi akkurat dette med strukturforskjellene her da. Jeg tenker sånn, hvis jeg var, altså i denne sammenhengen så jeg på en måte en kultur, altså en kunstprodusent, men jeg snakker jo ikke for mitt eget felt her nå. Men jeg tenker hvis jeg var en ung og ambisiøs kulturjournalist, som liksom har, som fylt av opplevelsen, kommer fra Kolowitz, så jeg tenker, gosh, dette må jeg gi mitt liv til og formidle til norske folk. Så hvilke redaksjoner vil jeg gått til da? Altså, ville jeg gått til NRK eller Aftenposten? Nei, jeg ville gått til Klassekampen, eller Morgenbladet, eller Subjekt, eller noe andre. Fordi der er det en tydelighet, og det er, sånn som jeg sier, det er en selvtillit på hva som er kunst, og det er en redaksjonell frihet, og det er kanskje ikke det at man må, altså, det er en struktur som gjør at man kan komme igjennom med en sak, og man kanskje utvikler saker. Så jeg synes også det må da være et problem for de større mediene, og det er klart det er en påstand fra min side, men min påstand vil være et ungt menneske som virkelig vil bli kulturjournalist, hvor vil de gå? Det er et spørsmål. Men da, altså dette er jo medier som henvender seg til, som professor Larsen sa, folk med høy kulturell kapital. Og hvor mye skal man forvente i et bittelite land som Norge at liksom den gruppen leser det? Det er jo ikke naturgitt, liksom. Ja, men du må jo ikke ha høy kulturell kapital for å se Kate Kolowitz. Professoren sa det. Jo, men det er ikke sikkert han har. Nei, for å lese om det i avisen, jo, ikke for å se det. Jo, men ikke sant, for å få en person til å gå og se på en utstilling Kolowitz, så trenger du ikke noe høy kulturell kapital. Du ser disse bildene tale rett til deg. Så jeg tenker at det er veldig mye snakk om høy kulturell kapital. Jeg tenker, det tror jeg også er en avsporing. For det er også på en måte litt sånn nedsettende om hva folk faktisk kan lese. Og det er klart, det er et spørsmål om for eksempel det med lyttertall og det med klikk. Og jeg har alltid spurt meg selv, ok, det er ikke bare hvor mange som gjør det, men det er også hvem som gjør det. Og det er jo ikke sikkert at alle de som klikker på har høy kulturell kapital, men det er folk som har spesialinteresse, og de kan være sveisere i industrien, ikke sant? Mari, hva vet du om leserne dine? Har de høy kulturell kapital? De har litt begge deler, og jeg synes det er det som er litt viktig, at du må ikke undervurdere folk så veldig og tenke at liksom Kate Kolowitz, altså, hun formidlet jo arbeiderklasselitteratur på begynnelsen av forrige århundre, midt i krigsutbrudd og alt, ikke sant? Altså, dette appellerer til de fleste, gitt muligheten til å komme i kontakt med det. Og jeg elsker NRK. Jeg synes NRK er liksom, den er ryggraden i hele det norske liksom, selvfølgelig mediesamfunnet, men egentlig samfunnet i det hele tatt. Da. Det er de som er med på å bestemme hva en normal person i Norge skal vite og kunne og sånt, de er med på å definere hva som er kulturen i dag. Og derfor så er jeg litt bekymret hvis det blir for mye målgruppetenkning og denne her fascinasjonen for de unge som man skal gjenskape en Instagram-virkelighet eller sånt. Og de gjør jo ikke bare det. Altså. Men jeg også tenker det, du flytter over på NRK Jazz et eller annet, men så, jeg har jo bare en av- og på-knapp på radioen. Det er P2 uansett, liksom. Men våre, for å si det sånn, våre lesere, vi har en del som kanskje har litt høyere utdanning, så har vi ganske mange som ikke har det. Og vi har noen som sier, jeg bruker aviser som mitt universitet. De har kanskje ikke den utdannelsen selv, men her kan du holde deg oppdatert på det som er og sånn. Og jeg bruker den litt sånn selv. Jeg er et sted hvor jeg får lære og utvikle meg og se nye. Altså, hvis jeg leser min egen avis, så lærer jeg noe nytt hver dag. Ja, ikke det, men jeg leser rundt og må finne andre ting. Men det er jo nettopp det denne her medievirkeligheten skal gi. Da. Den skal gi oss liksom følelsen av å være en del både av en større verden, men også av en lang historie, hvor ting har skjedd før oss, og hvor folk har de merkeligste, sprøeste innslag og ideer. Gry? Altså, jeg er jo en av de som på en måte har fått mer og mer kulturinteresse, egentlig via film, tror jeg. At det er liksom, altså, jeg har ikke den liksom, kulturkapitalen i ryggen der mine foreldre satt og leste Morgenbladet eller noe sånt og snakket om det. Men noe av det som gjorde at det var liksom veien inn til kunst var egentlig via dårlige amerikanske filmer som skapte en interesse for Klimt, liksom. Men jeg tror jo at journalistikken trenger jo også, det blir ikke dårligere kulturjournalistikk av å skrive på en måte som gjør at flere leser og forstår hva de leser. For det er klart at hvis du hører, her var det et interessant formuttrykk i dette visuelle oppslag, altså, uttrykket, så er det veldig mange som ikke skjønner hva man snakker om. Mens hvis man hadde sagt det på en måte med ord som flere kjente igjen, så kan det hende, åh, det hørtes interessant ut, det har jeg lyst til å gå og se. Så jeg tenker jo at liksom det å greie å skrive det på en måte som gjør at flere ser at det er relevant for seg, det synes jeg er viktig, og der tenker jeg jo at
Og så bør man ha nisjeblader som kan legge seg på et annet nivå, men at NRK kanskje da særlig har et særlig ansvar for å prøve å nå ut til at flere kan gå den veien som jeg var så heldig å gå, da, at du kom inn og skjønte hvor utrolig bra det var, og hvor rikt menneske du blir av å kunne få se alle disse tingene. Og det er jo akkurat sånn vi jobber, og vi har jo masse erfaring med hvordan vi har for eksempel satset på kulturlanglesning på NRK.no, der vi skriver om de smaleste ting, altså sist nå om operaforestillingen The Hum, eller Humming, det er 300 000 som har lest den saken, lang sak, basert på der aktualiteten er den operaforestillingen som var på den norske opera. Og det har vi massevis av erfaring med, hvordan vi klarer å gjennom god historiefortelling få folk til å, og ikke bare folk med høy kulturell kapital, men et mye bredere publikum til å lese om ganske smale kulturuttrykk. Så veldig mye handler om presentasjon, og i en stor undersøkelse som SVT har gjort, så viser det også at kulturinteresserte folk, både yngre og eldre, er veldig opptatt av dybde. De vil forstå seg selv og verden bedre, men de vil også ha det på en måte som oppleves inkluderende og inviterende, sånn at man kan skjønne og ikke føle seg ekskludert. Og det jobber vi veldig mye med å få til. Philip? Ja, bare til de dybdesakene som NRK lykkes med. Må jeg si at bare som kulturleser og sjøjournalist, så er jeg ikke bekymret for fremtiden til den typen saker. For det tror jeg det alltid vil være altså, interesse for. Jeg tror NRK og andre har gode erfaringer med det. Jeg tror også at mange innenfor kulturfeltet eller lesere av en klassisk kulturseksjon egentlig ikke savner det. Altså, de setter pris på det, men det er den trauste dag til dag, uke til uke dekningen, og det er den som på en måte er den store utfordringen som vi egentlig prøver å adressere hele dagen her. Og det gjelder også NRK sine svar på den typen klager vil alltid kunne henvise til at stoffet finnes et eller annet sted, men det er jo det er den der følelsen av en felles flate og at noe tels, det er på en måte det mer sånn emosjonelle som ligger i grunnen her. Så jeg har bare lyst til en liten replikk, som er at jeg tror vi i kulturlivet gjør en feil, eller noe som jeg er på en måte frustrert av som journalist i et nisjemedium, det er at vår mediekritikk, de begrenser seg. Vi snakker om NRK, vi snakker om Aftenposten, vi snakker om de største avisene og den type ting. Jeg tror kanskje at kulturoffentligheten bør også stille seg selv et spørsmål om, er det andre steder vi skal hente mening i fremtiden? Er det nødvendigvis, altså, Dagbladet, fantastisk kulturavis på et tidspunkt. De har opplevd ulike utfordringer og har gjort noen linjeskift som har vært mye diskutert. Da er det kanskje andre steder vi skal lese den typen stoff. Ja. Det tror jeg, der må vi kanskje tillære oss noen nye vaner. Da. Det ender ofte opp med liksom, vi hytter med neven mot de største institusjonene. Ja, at kritikken også blir spredt ut på forskjellige steder. Men da er det vel kanskje godt at likevel at disse store mediehusene har på en måte et analyseapparat da, for å gå inn og se hva som skjer. Jeg tror veldig mange av dem har forsøkt å bevare dette stoffet veldig lenge, og antageligvis etter at de så at dette bærer ikke egentlig. Det tror jeg gjelder Dagbladet, Aftenposten og så videre. Men er det egentlig ganske bra? At de har forsøkt? Ja, at man får utfordret de store mediene, at det er... Jeg vet ikke, jeg tror det bare er sånn. Altså, jeg tror det er sånn. Jeg tror vi må sette pris på at vi i Norge har hatt store allmenne medier, noen av de største, bredeste avisene, som også har vært i stand til å være gode kulturaviser lenge. Og så tror jeg hvis det endrer seg, så er vi nødt til å stikke fingrene i jorda, og så får vi se hva er kulturoffentligheten da. Altså, nå vet ikke jeg hvor lang tid vi har holdt på, for jeg tok ikke tida. Da vil jeg gjerne stille et... Kan jeg få lov til å stille et spørsmål? Veldig kort, Henrik. Ja, altså, ja. Jeg mener jo... Det ene synes jeg det er veldig... Altså, naturligvis, altså, det tror de fleste i vår sektor leser masse nisje... Altså, nettsteder, andre aviser, altså sånne ting. Så det dreier seg egentlig om det du sier om de store mediene. Det er de som på en måte forteller hvem det norske folket er. Og det er jo flere enn deg og meg, og de som holder på med i kultursektoren. Det er jo at jeg skal kunne kommunisere med svigerfar i Finnmark. Ikke sant? At jeg også eksisterer i Norge, og det jeg gjør, altså jeg driver med noe kjempesært, det vet jeg jo, samtidsmusikk, men ikke sant, det finnes
finns i Norge, og vi har et fint program på NRK, men det også, så, ikke sant, som du også sa, altså, at det en del av den kontinuerlige samtalen, og det der jeg mener at man har dårlig selvtillit, og det egentlig en dårlig på en måte, profil, da. Fordi den ene dagen så kultur Facebook, ikke sant, eller en kokk, og andre dagen så det en teaterforestilling. Og det et eller annet der som jeg tror ikke bra, og det et eller annet man kan ta tak i der. Da. Og jeg tror det litt for defensivt det du sier, altså at ikke mediene, de store mediene faktisk kan gjøre dette. Jeg har bare lyst til å skifte litt rann emne her, eller tema, på slutten her, fordi at altså, Ytringsfrihetskommisjonen sier jo at det lite, altså en dårlig utviklet kultur for debatt og konfrontasjon i kunstmiljøet. Så jeg bare lurer på hvordan dere møter kunstmiljøet, på hvilken måte, altså for eksempel, Mari, så vet jeg jo at da dere intervjuet Morten Traavik, så fikk dere altså ganske kraftige reaksjoner fra, jeg vet ikke om det var kunstmiljøet, men jeg kan jo tenke meg at det kanskje kan ha vært det. Vet ikke, vil du si noe om det? Nei, altså, jeg vet ikke om jeg bare ville begrense det til kulturfeltet, nei, dette her. Nei, det absolutt ikke, men også si innenfor kulturfeltet. Ja, også altså, innenfor kulturfeltet, men husk, ja. Nå snakker vi om ikke sant, at ja. Det finnes kultur av vanskelige tekster om døde kunstnere i et lite tilgjengelig språk. Du trenger ikke, uansett om du har såkalt høy eller lav kapital, så det ingen som liker å lese de tekstene. Og kultur jo veldig mye konflikt, engasjement, sinne, kamp om midler og penger og status og politisk uenighet og alt mulig. Og det betyr at når du går inn og skal dekke disse feltene, ikke sant, så jo folk nesten i utgangspunktet rasende på hverandre innimellom. Og i tillegg så mener jeg at noe av det der ligger i en slags ny offentlighet, da. Hvor det finns en veldig sånn sterkt initiativ til liksom, ønske om å utestenge noen. De du uenig med, de skal ikke få komme på trykk. Og så går man veldig fort etter budbringerne, mediene. De som slipper til noen sånne stemmer som de andre syns at er ufine, eller snakker på feil måte, eller snakker om penger når de burde snakke om verdier, etter sånt noe. Dette kjenner vel Danby igjen også, han står vel i noen sånne runder han også, ikke sant? Og vi, så det tenker jeg, delvis handler det om en ny type forståelse av offentligheten, da, ikke sant? Vi ikke lenger enn bare, medien ikke en arena hvor konflikt kan utspille seg. Vi også til en viss grad en skyteskive da, som må ta i mye større grad forsvare de redaksjonelle valgene og hvem vi slipper til. Ja, for meg så har det vært veldig interessant, for jeg føler at kulturaktørene eller kulturlivet har vært en veldig homogen gruppe, inntil egentlig sist sommer, en par måneder før jeg gikk av med pensjon, så bare sa det pang. Og det jo en virkelighet som dere absolutt møter nå, på hvilken måte gjør man det? Kjempeinteressant virkelighet, ja, ikke sant? Så må man orientere seg litt, så må man passe på at det rom for de som noen andre vil stenge ut, at ok, men hva det egentlig du prøver å si? Gjør det så saklig og forståelig som mulig, og la folk få argumentere mot hverandre da, ja. I spaltene. Og da blir det jo interessant det siste spørsmålet. Skal kulturjournalistikken yte kulturlivet rettferdighet? Og er det mulig? Skal jeg svare på det? Ja. Hvem vil svare på det? Vi har en runde helt på slutten på det. Ja, men Mari, bare svar du, så kan de andre... Ja. Nei, det var jo et liksom, stort og viktig spørsmål, det. Og svaret vel liksom, ja, de skal jo yte de rettferdighet, og det handler også om å ta det på alvor. At de uttrykkene som kommer der må noen ta imot og vurdere og stille opp mot noe annet. Og noe av det, for eksempel anmelderiet, som begynner å liksom bli mindre da, rundt omkring, det gjør jo at veldig mange kulturprodukter, ja, for å bruke dette nye språket, ikke blir mottatt i det hele tatt. Og jeg tror jo selv at noen av de konfliktene på for eksempel innenfor kunstfelt og sånn, kan også oppstå, fordi det har ikke vært liksom, en allmennhet som tar det imot, sånn at det blir på en måte ikke bearbeidet. Det har ikke vært noen offentlig samtale rundt en del av disse. Det har vært sånn der, nå det en ny utstillingsåpning, klapp, klapp, liksom, mens den kritiske mottakelsen ikke har vært der, og det har fått utvikle seg liksom, noen kulturer innenfor disse kulturfeltene, da. Ja, nei, altså, ja, i den definisjonen som du sier, Marie, altså at man på en måte tar feltet på alvor, men det innebærer jo også det som Danby Choi og andre har sagt om her, at du må gå det på klingen, ikke sant, med å finne ut hva maktkampene her, hva de reelle konfliktene.
men ikke liksom ikke ta det ikke liksom ikke gå på jeg startet min karriere som komponist i en periode hvor jeg tror at veldig mange av mine kolleger som var litt eldre anså pressen og særlig NRK for å være et sted hvor man kunne gå opp og så kunne man gjøre et prosjekt og bli omtalt liksom. Og så på et eller annet tidspunkt så ble de fryktelig skuffet over at dette ikke fantes lenger. Og jeg jobbet jo da altså litt sammen med deg i NRK, og jeg sa, hallo, det der er over. Altså, det der kommer aldri tilbake. Så jeg kjenner at liksom mediene har, og mediene er veldig forskjellige, men de har jo en egen agenda, det er en egen vinkling. Og det tok meg litt tid å skjønne at dårlige kritikker er interessante kritikker. Jeg har fått mye dårlig kritikk, og veldig mye god kritikk også, men jeg har fått veldig mye dårlig kritikk. Den første kritikken her var veldig, veldig dårlig, og da begynte jeg å gråte. Det var veldig, veldig lenge siden. Og så etterpå så skjønte jeg at det var kjempebra. Ikke sant? Det var jo en veldig korrektur til korrekt da, til meg og min komponering. Og jeg digger jo at det finnes disse, men hvis det ikke stemmer, det finnes. Og hvis man ikke snakker om det, ikke sant? Og så kan man si, er det de små mediene, eller er det de store mediene som skal snakke om det? Men ikke nødvendigvis på kulturlivets egne premisser, som et sånt klappe. Det tror jeg ingen kunstner vil egentlig, altså. Philip? Nei, jeg er helt enig i at på en måte klisjeen om at ting skal skje for eksempel på kunstnernes premisser og den typen ting, det er litt forfeilet. Det bør skje, altså, først og fremst er det en leser, eller en det er på en måte egentlig hovedpersonen i hele dette her. Og det er fristende å bare svare nei, fordi hvis ikke så blir vi for konsensusorientert der oppe. Men nei, selvsagt. Ja, nei, jeg mener jo, for vår del så er jo publikum veldig viktig å ta hensyn til. Men samtidig så har vi et oppdrag på å på en måte være et sted der vi synliggjør det norske kulturlivet. Men det må jo gjøres på journalistiske prinsipper da, når jeg snakker om kulturjournalistikken. Vi har jo også andre oppdrag som handler om formidling og samarbeid og en flere typer oppdrag innenfor kulturfeltet som ikke er journalistikk da. Men når vi snakker om kulturjournalistikken så er det jo kjempeviktig å være tydelig på at det er journalistiske kriterier, historier, alt som skal til for å lage godt innhold som vi er nødt til å vurdere ut fra da. Og aktualitet og store ting som skjer i norsk kulturoffentlighet er jo selvfølgelig en stor del av det. Gru, jeg vet ikke om du, altså de fleste vil vel si at du ikke yter kulturlivet fullstendig rettferdighet, men vi har jo en støtteordning som er helt fantastisk i Norge, vi må bare innse det. Hva tenker du om det, altså journalistikkens liksom jobb med å yte kulturlivet rettferdighet? Det er en interessant formulering, men jeg vet ikke. Ja, jeg hadde jo liksom tenkt at på den første så er det et veldig selvsikkert ja, og så på det andre spørsmålet ditt så var det kanskje litt mer håpefullt ja. Men jeg ser jo at kulturjournalistikken som en del av den har noen ekstra utfordringer nå med at liksom, før så fikk du avisen, og så bladde du deg på en måte gjennom avisen, og da leste i hvert fall jeg en god del ingresser på ting som jeg aldri noensinne ville klikke på, inklusive liksom kultur, og det tenker jeg jo at det er en litt sånn større utfordring nå, at når du liksom mister det der, i større grad det der avisformat, og at alle så på Dagsrevyen og sånt, og det gjør det liksom at du må jobbe litt annerledes da, men at folk vil lese det, jeg er helt sikker på. Ja. Og kritikker, det er jo ingenting å bli så irritert på. Jeg fikk en dårlig kritikk på et teaterstykke jeg synes var noe av det beste jeg hadde sett. Jeg kjente jeg nesten var sånn, ble sånn nettroll av det, men jeg greide å la det være. Ja. Mari har tenkt å komme med punchline. Jeg skal bare si at jeg ser på en måte kritikken som en, det er jo den felles samfunnssamtalen vår av hva som har verdi, altså da kunstnerisk verdi, hva som er bra og dårlig. Og nå er vi jo i ferd med å forskyve oss over til en pengeverdi da, hvor det skal måles i salgstall eller noe sånt nå. Og jeg vil jo tviholde på at vi også må snakke om hva som er bra og dårlig, selve kvalitetsbegrepet. Og så må vi finne ut hvilke former det skal være i. Men jeg synes den samtalen er viktig, og det er den som sier noe om hva kulturen er i vår tid. Ja. Og jeg opplever i alle fall at det leveres kvalitet på rekke og rad for tiden, både fra teater og film og litteratur og musikk. Så det gjelder, som Isa sa i sendingen på Arena i går, det gjelder bare å generere noen ører. Mm. Så er vi i gang.
Takket være covid, så vil jeg tro vi her i dag. Stemmer ikke det, Solveig, at hele kraft et resultat av en covid-situasjon? Det nok det. Det får folk til å tenke og oppleve verden litt annerledes, og når ting blir litt skrått blikk inn, så skjer det et eller annet. Gry Haugsbakken, Ingrid Nordstrand, Mari Skurdal, Philip Råshaug og Henrik Helstenius. Takk skal dere ha! Jeg skal bare raskt si at vi tar en liten pause. Den blir kortere enn vi egentlig hadde tenkt. Men barn, åpne nå hvis noen føler seg litt tørst. Og så begynner vi igjen om, skal vi si, et lite kvarter da, sånn 5:30, tror jeg skal gå greit. Ja. Ups.
Ja, er en av grunnene til at kulturlivet og pressen ikke helt alltid forstår hverandre, at vi kanskje ikke helt er oppmerksom på samfunnsoppdraget til den andre? Målet her er jo å få litt større forståelse for både kunstfeltet og pressefeltet. Så nå skal vi få en liten innføring i hva samfunnsoppdraget til de enkelte er da. Så til å utdype journalistikkens samfunnsoppdrag så har vi fått med oss Anki Gerhardsen. Hun er kunstkritiker, frilansjournalist, ivrig samfunnsdebattant og mediekritiker. Har jeg favnet alt, Anki? Men aller først så skal vi høre om kunstens samfunnsoppdrag. Og hvem er vel bedre til å fortelle oss om det enn Sigmund Løvåsen? Forfatter og dramatiker og ganske nyutnevnt rådsleder i Kulturrådet. Det lov å si når det i mars i år. Ja, vær så god. Takk for det. Hvorfor skrev jeg ubevisst kunstens samfunnsbidrag i stedet for samfunnsoppdrag da jeg forberedte meg i går? Hvorfor er det så mye lettere for de aller fleste å definere Forsvarets samfunnsoppdrag? Svaret på hva kunstens samfunnsoppdrag er, vil så klart variere mellom hvem som formulerer det, fra myndighetene i stortingsmeldinger og styringsdokumenter, fra enkeltkunstneren, fra det enkelte kunstfelt eller den enkelte publikummer som oppsøker sitt lokale kulturhus. Men det er sjelden at beskrivelsene er i direkte i strid med hverandre. Sentrale begrep er for eksempel fellesskap, demokrati, ytringsmangfold, samtale, perspektiver. Da kulturmeldingen Kulturens kraft kom i 2018, lå det der en stor tro på kunstens fellesskapsbyggende kraft. Der heter det, citat, «Gjennom felles opplevinger styrker kunsten fellesskap i en stadig mer oppdelt offentlighet. Slike fellesskap er en føresetnad for å holde oppe og utvikle alle liberale demokrati. Kort sagt, kunst og kultur former fellesskap. Fellesskap er en forutsetning for demokrati. Det er ingen liten oppgave som blir lagt på kunstens og kulturens skuldre, eller omformulert, det er en stor mulighet og verdi som synliggjøres gjennom den formuleringen. Videre i samme gata heter det i kulturmeldingen «Kunst og kultur er ytringer med samfunnsbyggende kraft, og kulturpolitikken skal bygge på ytringsfridom og toleranse». Kulturlivet og sivilsamfunnet er føresetnader for danning og en opplyst offentlighet, og dermed en investering i demokratiet. Ytringsfrihetskommisjonen kom med sin rapport i år, og i deres mandat lå det blant annet å vurdere tiltak for å sikre og fremme kunstnerisk ytringsfrihet med utgangspunkt i kunsten og kulturens demokratiske betydning. Går vi tilbake noen år til kulturutredningen 2014, heter det at kulturaktiviteter gir skolering til deltakelse i det uenighetsfellesskapet som er en forutsetning for et fungerende demokrati. Slik kunne jeg fortsette lenge og gått lenger og lenger tilbake og finne noenlunde tilsvarende formuleringer. Det er for meg vanskelig å si meg uenig i noen av de her formuleringene. Det er formuleringer jeg støtter opp om. De ligger sammen med paragraf 100 i grunnloven til grunn for en stor del av kulturpolitikken og det som skjer i norsk kunstliv. Men politikere, kulturråd, institusjoner og andre kunstaktører må bryte opp de her begrepene i ulike undermål og eksempler på kunstens bidrag for at vi fortsatt skal kunne framføre de mest festtalestemte setninger om demokrati og fellesskap med samme sikkerhet og tyngde.
Vi dukker ned i kunst som perspektivutvidende, utfordrende, opplysende, samlende, splittende. Den skal øke forståelsen av oss selv og gi innsikt i andres liv og i andre perspektiver, skape refleksjon, utvide og skape nye tankebaner, kunst som møteplass og som felles referanser. Vi går inn i de mer instrumentelle begrunnelsene for inkludering til leseferdigheter til psykisk helse. Vi snakker om kunst som analyserer fortida, samtida og framtidas Norge. Geografi snakkes det mye om i norsk kunst og kulturliv. Kunst som underholdning og glede. Kunst som verktøy for å oppnå læringsmål i skoleverket, som kulturveksling og brobygger mellom nasjoner, for å nevne noe. Og de her delmålene, eller virkningene, eller bidragene, eller funksjonene, står på ingen måte i motsetning til store ord i en kulturmelding. Det er summen av alt det her som danner et finmasket nett av tråder i et organisasjonskart med for eksempel demokrati i boksen på toppen. Som nevnt er fellesskap et mye brukt begrep om kunstens samfunnsoppdrag eller funksjon i et samfunn. Når det er stor entusiasme for et begrep, er det alltid nyttig å stoppe opp litt og spørre hva begrepet egentlig betyr. Hvilke fellesskap er det snakk om? Hva kan egentlig kunsten og kulturen gjøre inn i ulike fellesskap? Da Kulturrådet i 2018 initierte forskningsprogrammet Kunst og sosiale fellesskap, sammen med Statens kunstfond i Danmark, var målet å få fram ny kunnskap om hvordan kunst virker i samfunnet. Enkelt forklart. Ikke minst var det et mål om å få kunnskap om hvordan kunst utfolder seg innenfor ulike sosiale fellesskap, og selv bidrar til å etablere slike fellesskap. Og det er viktig å nevne her at fellesskap da ikke nødvendigvis trenger å handle om harmonisk samvær. I velfungerende fellesskap er det rom også for uenighet. Produktiv friksjon brukes som grep innenfor det prosjektet. Og kan kunst bygge fellesskap, kan den også rive etablerte fellesskap. Og fellesskap kan som kjent være ekskluderende. Forskningsprogrammet har blant annet resultert i denne utgivelsen, Kunstskap til fellesskap, som er en samling artikler som tar for seg et utvalg konkrete kunstprosjekter. For eksempel kulturfestivaler i Sápmi, en musikkskole i København, streetdansmiljø i Oslo eller et fotoprosjekt på Grønland, der psykolog Peter Berliner undersøker hvordan fotografi og kunst kan bidra til å styrke, skape og vedlikeholde bærekraftige sosiale fellesskap i mindre lokalsamfunn på Grønland. Som er ett eksempel. Vi skal og kan og må snakke med store ord om kunstens funksjon og oppgaver i samfunnet. Men for å innrette politikk, infrastruktur og forvaltning til det beste for et velfungerende og rikt kunstfelt, og kunne formulere hovedmålsettinger eller samfunnsoppdrag mest mulig presist, må vi også ha denne typen kunnskap om virkninger der ute, helt ned på enkeltprosjektnivå. Vi må kjenne byggestenene i det store byggverket, som handler om de første setningene jeg siterte fra kulturmeldingene. De av oss som er tilretteleggere for kunstens utvikling, helst uten å i for stor grad styre innholdet i kunsten, må ta sjansen på at kunsten får utfolde seg fritt, stole på at den har en byggende, utviklende kraft, en bærende funksjon i et demokrati, uten med sikkerhet å vite at utviklingen går i den retningen vi ønsker. Slik kunstnerne på sin side har begrenset kontroll over hvilke politiske eller samfunnsutviklingsretninger kunsten deres blir brukt. Et og samme kunstverk kunne brukes i nasjonsbyggingsprosjektet mot slutten av 1800-tallet. Det kunne gjenbrukes i et nasjonalsosialistisk prosjekt på 40-tallet. Det samme verket kunne brukes i EU-kampen på 70-tallet, og nå av miljøbevegelsen på 2020-tallet. Det er i dag ikke så naturlig å snakke om kunst som del av nasjonsbygging på samme måte som for 150 år siden. Men det er helt naturlig og helt på sin plass å snakke om kunst som noe som bygger det norske samfunnet i 2022.
og vi må fortsatt snakke om frie kunstneriske ytringer som en sentral del av samfunns- og demokratiutvikling. Takk for meg. Ja, jeg har jo ikke hørt så mye av alt dere har snakket om før, for jeg kom midt i forrige sekvens fra Bodø. Men så dette blir uansett en litt sånn schizofren innledning, fordi jeg kommer til å kritisere både journalistikken og kunstfeltet, men det er vel sånn som skjer når man er, som Guro sa, både journalist og mediekritiker og teater- og kunstkritiker, blir liksom en vane å peke på alt som galt. Titlen jeg har fått tildelt er «Pressens samfunnsansvar», og da begynner jeg der. Jeg begynner med journalistikken, og det er egentlig veldig lett å formulere deres samfunnsansvar. Pressen skal sette borgerne i stand til å ta informerte valg. Hva innebærer det for slags oppgaver for journalistikkens del? Jo, det innebærer undersøkende, maktkritisk og faktasjekk. Journalistikk. Det innebærer å legge til rette for debatt. Det innebærer å sørge for at ulike perspektiver kommer til uttrykk. Alt sammen og mer til for at borgerne i dette samfunnet skal settes i stand til å forstå og vurdere sin egen samtid og å ta informerte valg. Og denne demokratibyggende grunnstrukturen skal gjennomsyre alt pressen holder på med, også kulturjournalistikken. Så enkelt og ofte så langt fra virkeligheten. Fordi norsk kulturjournalistikk er for lite av nesten alt det som jeg har ramset opp til nå, og det betyr at både borgerne flest og også våre politikere har en begrenset mulighet til å ta informerte valg. For mye av journalistikken på kulturfeltet er overfladisk, uinteressert i skjulte maktstrukturer og også uinteressert i penger, med mindre det handler om å slippe til kulturaktører som klager over statsbudsjettet. Men først og fremst virker det som om kulturjournalistikken er helt uinteressert i å grave. Og da jeg leste invitasjonen til dette seminaret, så kunne i hvert fall jeg få et inntrykk av at det store problemet er at kulturjournalistene gjør kunstnerne og kulturfeltet misfornøyd. Og det kan godt hende at feltet er misfornøyd, men kulturjournalistikkens oppdragsgivere, det er jo folket, det er borgerne, ikke kunstnerne. Så det store problemet er altså ikke en eventuelt misnøye, men det faktum at kulturjournalister i liten grad behandler kulturfeltet som et hvilket som helst annet felt i den store samfunnsveven. Og jeg kan ta et par eksempler fra de siste par årene. Ved Nordnorsk Kunstmuseum, jeg bor i Bodø da, og jobber mye i Nord-Norge, der har det vært en enorm strid rundt museets styre og museets direktør. Den havna sågar i retten. Det ble selvsagt rapportert i mediene, men ble det gjort selvstendig undersøkende journalistikk? Jeg så ikke det, ikke lokalt, ikke på riksplan. Jeg så et vell av lesebrev, men svært lite undersøkende journalistikk. Som leser ble jeg ikke satt i stand til å ta et informert meningsvalg. Det var ingen som nøstet opp trådene. I fjor sommer var det sløseriombudsmannen som var det store stikkordet. Og det må jo gå an å si at det kokte, det var jo dere inne på i den forrige debatten her også. Og i gryta så lå jo alt det som vanligvis trigger pressen. Maktkamp, penger, løgner, boykottaksjoner, dokumentforfalskning og politietterforskning. Hva gjorde kulturjournalistene med det? Jeg vet ikke om en eneste som har igangsatt et graveprosjekt for å skille sannhet fra løgn, for å avdekke maktmisbruk eller avdekke usunne strukturer i kunstfeltet. Hvorfor er det sånn? Hvorfor er det et underskudd på kritisk kulturjournalistikk?
kan godt hende at noen har henvist til Trygve Aas Olsen sin bok om kritisk kulturjournalistikk før her I dag, men han sier jo at kulturjournalister ikke som andre journalister, og han peker på tette bånd og et slags sånn åndelig fellesskap. Og det tror jeg, der tror jeg han berører en kjerne, fordi tradisjonelt har forbindelsen mellom kulturfeltet og kulturjournalistikken vært for tett og for nær. Så tett og så nær at det har grodd fram en forestilling og en forventning I kunstfeltet om at journalistikken skal være på kunstnernes side. Den skal være innforstått, den skal ville vel, den skal hjelpe til med å synliggjøre kunsten. Den skal I hvert fall ikke drives på en måte som ikke gavner kunsten. Den skal I stedet jobbe for kunsten og kanskje også for kunstnerne med journalistikkens form og uttrykk. Og sånn gikk jo faktisk dagene I mange år. Det var rødvin og vernissasjer og lanseringsintervjuer, og det var fint og greit. Men nå, nå har det blitt vanskeligere å få dette samarbeidet til å gli knirkefritt. Og det ikke fordi journalistene har blitt så mye mer kritiske, men fordi publikum har begynt å blande seg, borgerne har begynt å blande seg. Det har dere også snakket om her. Nå ser redaktørene hva borgerne vil lese og hva de ikke vil lese. For før I tiden så levde norsk presse av annonsinntekter. Avisene kom ut på papir en gang I døgnet, og annonsørene sto I kø. Nå det slutt. Det vet dere. Stikkordet nå brukerbetaling og kjøpsvilje. Altså hvilke saker fører til at du som klikker på saken, kjøper et abonnement for å få lest hva som står der. Og vi må jo bare være ærlige, vennligsinnet kulturstoff og avansert kunstkritikk ikke det som står øverst på må-ha-lista til leserne. Så relasjonen mellom pressen og kunstfeltet ikke hva den en gang var, og det vel derfor vi samlet her I dag, fordi relasjonen preget av frustrasjon og oppgitthet og ulike virkelighetsoppfatning. Og jeg enig med kunstfeltet I at mediene har et ansvar for å belyse, diskutere og legge til rette for samtale og kritikk av kunsten som samfunnsaktør. Men jeg ikke med på at det skal skje på kunstfeltets premisser. Og da kan jeg liksom snu meg vekk fra journalistikkritikken og peke mot murre litt mot kulturfeltet I stedet, for jeg lurer på, hva gjør dere egentlig selv for å belyse, diskutere og legge til rette for samtale og kritikk av kunsten I et offentlig, åpent rom, I allmennpressen? Hva gjør dere selv for at publikum, borgerne, de meget omtalte vanlige folka, skal settes I stand til å forstå kunstens betydning I demokratiet og kunstens rolle som ytringsaktør og bidragsyter. Jeg en kritiker som hele tiden leter etter ytringen I kunsten, og jeg prøver å ta denne ytringen på alvor, omtrent på samme måte som et hvilket som helst innlegg I samfunnssamtalen. Jeg opptatt av estetikken og formen og håndverket selvfølgelig, men der det går an å diskutere ytringen, budskapet, tema, innhold, da gjør jeg det. Og det gjør jeg av to grunner. En, jeg tror oppriktig at kunsten har et potensial til å si oss mennesker noe om samfunnet som ingen andre kan. Kunsten kan gi oss en dobbelt bunn. Den kan vise oss at det vi tror enkelt veldig komplisert. Kunsten kan ryste både oss og strukturer. Og to, jeg vet at jeg må jobbe for å skrive så folk vil lese. Og jeg tror at den tilnærmingen jeg har valgt kan gi mine kritikker flere lesere. Det bra for avisa, det bra for kunstfeltet, for ved å diskutere minner jeg folk utenfor kunstfeltet på at kunst viktig. Men hva gjør dere? Jeg har lyst til å spørre. Når tegnet du sist et avisabonnement for å få lest en kultursak som dukket opp I feeden din på Facebook? Eller hvor ofte deler du en kritikk av din egen konsert eller forestilling når terningen viser to eller tre? Når skrev du sist en aviskronikk for å diskutere med en kunstner du mener har gjort en for svak jobb?
Kunstfeltets aktører er kanskje de mest servile og høflige og konfliktskye aktørene i hele den norske offentligheten. De skyter gjerne ned en sløseriombudsmann med brask og brann, men internt, med et lite unntak i fjor sommer som jeg tror bare var et unntak egentlig, så framstår feltet som samstemt og homogent og med felles agenda. Dere skryter av hverandre når dere kan, og hvis dere ikke har mage til å skryte, så holder dere kjeft. Og slik er kunstfeltet med på å gjøre kunsten uegnet for samtale og debatt og diskusjon i allmennmediene. Slik er kunstfeltets egne aktører med på å undergrave sitt eget ønske om å være en viktig samfunnsaktør som borgerne skal bry seg om. For dere diskuterer jo nesten ikke, jeg ser ikke det, uenighetsfellesskapet som Sigmund Løvåsen nevnte i stad. Så, oppsummert, både kunstnere og journalister har et samfunnsansvar. Det er ulikt, men begge parter har ansvar for å ta borgerne på alvor, inkludere dem og gi dem innsikt og kunnskap nok til å ta aktivt stilling. Så det er, sånn jeg ser det i hvert fall, en vei å gå for begge parter. Takk så langt. Ja, da tenker jeg det mange som brenner inne med et par svar til Anki etterhvert. Hva skal til for å komme på trykk, har vi kalt den neste og egentlig siste seansen før vi skal avslutte dagen med mer musikk. Og det vi er på jakt etter her er slett ingen tipsliste for hva man skal gjøre for å få saken sin på trykk. Men vi forsøker å nærme oss litt grann igjen og finne noen av de svarene som, på det som Anki har stilt spørsmål om nå. For hvordan kan egentlig både kulturlivet og kulturpressen bidra til at både kunstfeltet og kulturjournalistikken blir bedre? Så med meg her nå så skal jeg få Anki Gerhardsen tilbake igjen på scenen. Så har vi også med oss Johanna Alem, som er Head of Event and Promotion i Universal Music Norge. Bare kom opp på scenen, du. Så skal vi få med oss Tankesmias mor, Solveig Slettahjell, også musiker. Og vi har med oss Markus Husby, som er leder for VG Rampelys. Velkommen, alle sammen. Ja, jeg skal også begynne med å sitere Trygve Aas Olsen fra boka Kritisk kulturjournalistikk. For han skriver, kulturjournalister er ikke som andre journalister. De løper ikke etter brandbiler og avslører ingen skurker. De lar det flyktige fly forbi og fordype seg i evige verdier. Abstrakt helst, det konkrete blir for enkelt. Økonomi blir for snevert, politikk for banalt. Dette er altså fra 2014. Kulturjournalister bør bli mer som andre journalister, sier Aas Olsen. De må kunne høre akkordskiftene i en jazzlåt og lese regnskapene til plateselskapet som har gitt den ut. Og hva er det andre journalister, vanlige journalister, gjør da? Jo, de følger nyhetskriteriene. Vesentlighet, identifikasjon, nærhet, sensasjon, aktualitet og konflikt. Og dette er jo fra 2014. Men hvordan er det i dag, Markus, i VG? Hva er en god kultursak for dere? Jeg tenker jo at det er mye bedre enn det var før. I hvert fall i min avdeling i Rampelys, så er det, følger vi de nyhetene som vi mener er viktige. Vi prøver å gjøre mindre av de der såkalte lanseringsintervjuene. Og vi ser jo også at den kritiske kulturjournalistikken og kjendisjournalistikken, som vi også dekker da, det er det som treffer leserne best, i hvert fall hos oss. Så vi får mye tilbud om å gjøre intervju, men vi takker nei til de aller fleste. Men kan du gi noen eksempler på noen skikkelig gode kultursaker dere har hatt i det siste? Jeg synes vi har vært gode på koronastøtten til enkeltartister som Kurt Nilsen. Det har vært, han har tatt utbytte etter å ha fått mange millioner. Vi har hatt
saker på en større sak på trakassering og trusler i management Norge gjennom Erland Bakke-saken, som kanskje mange har fått med seg. Og det jo en sak som vi også sendt inn til Scoop. Så det, noe bedring har det i hvert fall blitt. Så det står ikke så dårlig til som i 2014, kanskje? Nei, jeg tror ikke. Altså. Jeg tror ikke alt var bedre før. Johanna, når dere kontakter VG eller andre aviser og ønsker et presseoppslag, hvorfor gjør dere egentlig det? Hvorfor vil dere ha noe på trykk i media? Ja, hvorfor vi? Ja, altså, vi prøver jo å nå ut til artistene sine lyttere. Det langsiktige løpet er jo at vi vil få lyttere til å bli fans. Og en flate av det, det finnes jo mange ulike flater, men VG for eksempel, som også har en stor digital flate, det er jo en av de viktigste. Og der prøver vi jo selvfølgelig å få ut gode historier. Vi prøver jo, ikke sant, på den ene siden så vil vi jo alltid liksom ivareta artistens interesse, vi vil jo selvfølgelig bidra til denne lanseringshistorien, men den funker ikke. Det er ikke alltid man får innpass der, dessverre, som Markus også sier. Så vi må ofte utfordre artistene. Vi må utfordre de på historiene og de ulike knaggene. Hva er det som gjør dette? Ikke sant, spesielt hvorfor? Hvorfor akkurat denne låta? Har man noen knagger og noen liksom, måter å personifisere det på? Vi vil ikke nødvendigvis gå inn på privatliv, men vi må gjøre det personlig. Og vi prøve å skille seg så mye ut da, som mulig. Og det sitter vi jo med konstant, egentlig. Men det er jo ja, oppslag, det er jo bra. Vi vil jo nå ut til lytterne og skape fans på lang sikt. Det er noe vi sitter med hele tiden. Men er det pressens oppgave, å skape fans? Det er ikke pressens oppgave. Pressens oppgave er jo det, nettopp det å formidle, ikke sant? Og videreformidle gode historier. Som vi prøver å grave ut. Ja, du var jo ikke helt nådig, Anki, mot verken journalistikken eller kulturlivet. Kan du si litt om hva du tenker er en skikkelig god kultursak som på en måte løfter kulturen og skaper en god debatt? Ja, nå skulle jeg ha forberedt et eksempel. Det har jeg egentlig ikke akkurat her og nå, men kanskje noe av det handler om at jeg bor i Nord-Norge. Og vi snakker jo som om kulturjournalister er noe som finnes over hele landet, men i Nord-Norge så er alle kulturredaksjoner lagt ned. Men, ja, det er kanskje i Tromsø fortsatt har. Men altså, det er liksom, de har det ikke lenger. En hel landsdel uten kulturjournalistikk. Så der har du også et problem som også gjør at det jeg pekte på i stad, av manglende maktkritikk og alminnelige journalistiske metode og virke også ligger i dvale. Da. Men nei, altså jeg mener at det store problemet er at det er et felt som ikke blir behandlet som om med alt det som finnes i alle mulige felt, nemlig maktkamp, kamp om midler, kamp om oppmerksomhet, kamp om sannhet. Det er liksom unntatt det, og jeg tror at en større grad av kritisk kulturjournalistikk vil gavne kunstfeltet også, fordi folk plutselig forstår at det er en viktig del. Det er ikke liksom en sånn pynt på kaka eller noe for eliten, som det vet dere snakket om i sted. Men nei, jeg synes, du nevner jo et par eksempler her, men ellers så synes jeg det er veldig vanskelig å peke på en sak som inneholder det jeg etterspør. Solveig Slettagjell, du er jo uenig, vet jeg, i at kulturen sitter stille og ikke mener det nok. I hvert fall sånn som vi har snakket om det før. Kan du utdype det? Mener du virkelig at kulturen er der og tar den plassen de trenger og tar debatten og er med i den offentlige diskusjonen? Jeg opplever at kulturfeltet er et ganske meningsstert felt. Ja. Og at altså når denne saken om sløseriombudsmannen for eksempel gikk i fjor, så var det jo ikke bare konsensus, det var jo også utmelding av Forfatterforeningen på forsiden av VG. Så det er jo ikke et helt konsensuspreget felt, det synes jeg. Men jeg har også lyst til å svare på den ene utfordringen som kom fra deg i sted, om hva gjør vi selv? Vi lager for eksempel en tankesmie og inviterer til konferanse om kunst og media. For dette tankesmia er et kunstnerinitiativ, det er her dette
arrangementet kommer fra opprinnelig. Da har jeg bare lyst til å si at det et bidrag. Men, ja. Men når det sagt, så det ikke noe tvil om at det mye å bli bedre på i kulturfeltet. Det jeg hjertens enig i. Og jeg tror nok at min erfaring som kunstner i det frie feltet, for jeg kan jo ikke få jobb noe sted, jeg må lage min egen jobb. Det betyr at min arbeidshverdag allerede definert av veldig mange roller. Og sånn tror jeg mange kunstnere i feltet har det. Og jeg tror altså at man rett og slett bruker all tiden sin på å lage kunst. Og så har man alle ekstra funksjoner i tillegg, som regnskap og kommunikasjon og produksjon av type logistikk. Og, ikke sant? Altså det veldig mange oppgaver som jeg tror veldig mange i kunstfeltet føler at de får for lite tid til å lage kunst. Da. Og så tror jeg at veldig mange i kunstfeltet har en veldig sterk erkjennelse av at det kunsten som det vesentligste i det de arbeider med, og at man får rett og slett for mange oppdrag inn i kalenderen fra før, og det jo noe av utfordringen, tror jeg. Og så tror jeg også at vi veldig forankret i en idé som Sigmund også snakker om, at vi har en vital samfunnsfunksjon, da. At vi faktisk viktige for folk. Og for et sunt og demokratisk samfunn. Og jeg tror at mange av kunstnerne også har en veldig respekt for hverandres liksom, menneskelige prosjekt, da, som kunsten på mange måter og det tror jeg kanskje også noe av utfordringen. Men det også noe av vår egenart, så hvordan skal vi på en måte få dette til å spille ihop? Det ikke... Ja, det vanskelig, tror jeg, for mange kunstnere å kritisere andre kunstnere, for eksempel, på grunn av det. Fordi man har respekt for at din ytring annerledes enn min. Men det kunst, og jeg støtter kunsten. Det på en måte grunnholdningen. Og det klart at det lite medievennlig, kanskje. Men det sånn vi har det. Anki? Jeg bare tar det siste der først. Jeg tror også at du peker veldig presist på årsaksforklaringen. Mm. At det så nært. Det så nært en selv, alt man gjør som kunstner. Men samtidig så merker jeg jo at det tydelige meninger om kunsten som andre lager og presenterer, men det bare at man vil helst ikke si det høyt, man vil helst sende en liten melding i innboksen til meg, eller bare viske det til meg, så lurer jeg på hvorfor det så farlig? Og med respekt da, gå i debatt, eller være uenig, eller påpeke kvalitetsmangler, hos en kollega. Mm. Altså, man kan si mye om norske journalister, men altså, Aftenposten har laget en spalte for at jeg skal kritisere mine kollegaer. Jeg jo journalist selv også. Liksom. Det ikke så farlig. Det liksom ikke... jeg tror ikke andre journalister kjenner på at det liksom blir... At det en sånn, at det kan man ikke skape en litt avstand? Eller forsøke å skille mellom seg selv og verket til en viss grad? Eller øve på det, da? Nettopp for at den offentlige samtalen skal bli bedre. For som jeg sa, så tror jeg at det vil tjene kunstfeltet. Folk føler at det en verden utenfor dem. De kan ikke mene noe om kunst, for de ikke utdannet. Så det de mener ikke godt nok, eller har ikke høy nok kvalitet, så da skal de være stille. Og de får heller ingen opplevelse av at de som virkelig kan noe, diskuterer heller. Da. Jeg tror at, hvis jeg kan få svare på noe av det, at det finnes andre aspekter også som kan bidra til dette, som ikke bare handler om at kunstnere skal sitte og diskutere andre kunstnere sin kunst, selv om det nok kunne vært et bidrag det også, til en høyere temperatur i kulturdekningen, det kan godt hende. Men jeg tror at i den konsensusen som utvikler seg om at kunsten ikke angår, så tror jeg vi har glemt noen helt vitale tall. I arbeidet med denne konferansen så har jeg gått med et sånt 1,1 millioner tall i hodet, fordi jeg har hørt et eller annet sted. Og jeg har jakta for å greie å verifisere det tallet før jeg kom med det til dere, for jeg må jo liksom vite hva jeg snakker om. Og så viser det seg at tallet ikke 1,1 millioner, det 1,4 millioner nordmenn som aktive eller engasjert i frivillig kulturaktivitet. I denne undersøkelsen jeg har gjort av Kantar TNS, altså den gamle norske Gallup. Og i den samme undersøkelsen så svarer mange at de ikke medlem bare i én kulturaktivitet, de medlem i flere. Og da antyder denne undersøkelsen at antall medlemskap i norsk frivillig kulturaktivitet like tilsvarende Norges idrettsforbund. Og da kan man jo tenke, hva har...
vi gjort i kulturfeltet, og hva har journalistikken gjort, må jeg også få lov til å si, og hva har politikken gjort, og hva har vi totalt sett som samfunn gjort, som har gjort at vi kommer til den slutningen at kunsten er for de få. Altså folk er opptatt av kunst, de er like opptatt av kunst som de er av idrett. Ingen ville i sin villeste fantasi ha sagt at Norges idrettsforbund er for de få, eller at det er smalt. Hvordan... Og jeg tror at noe av forklaringen i vårt felt, da, om jeg skal komme med kritikk til mitt eget felt i sånn måte, handler om, tror jeg, at vi, gjennom veldig mange år jobbet fram ordninger som sørger for et profesjonalisert kunstfelt. Og som bidrar til at vi har et veldig, veldig godt og mangfoldig og sterkt kunstfelt i Norge nå. Unnskyld. Men jeg tror at i den prosessen så tror jeg kanskje vi har vært litt for dårlige til å peke på sammenhengene mellom frivillig kulturaktivitet og profesjonell kulturaktivitet. Og jeg tror at vi på en eller annen måte har jobbet oss inn i en slags idé om, om at hvis kunsten skal være profesjonell, så må jeg vise at den er bare profesjonell. Saken er at altså, jeg har vokst opp i kirka og sunget i ungdomskor og laget sånne små band og vært alle sånne sammenhenger, TenSing herfra til Glade Jul, som også veldig mange av mine andre jazzmusikere og populærmusikere og kolleger har. De færreste snakker om det, av en eller annen, det er kanskje fordi det er kirka, jeg vet ikke. Men liknande veldig mange av blåserne i jazzfeltet for eksempel, omtrent alle sammen kommer fra Norges korpsforbund på et eller annet tidspunkt. Og hva er grunnen til at vi ikke kan tåle på en måte å være den helheten som det er at vi faktisk også kommer fra noe som ikke er så mytifisert som kunstnerrollen da. Og der mener jeg at journalistikken også bidrar til å lage denne ideen om at enten så kommer kunsten fra en sånn overveldende genialitet som du ikke kan liksom pinpointe på et eller annet vis, eller så er den produsert av rent økonomiske sjel. Det er på en måte de to variantene man har. Men hva med liksom det at folk rett og slett ønsker å ytre seg kunstnerisk og finner den veien gjennom organisert aktivitet som er tilgjengelig for alle, og så velger de å bli kunstnere. Altså, det er den veien de fleste av oss har gått. Hvorfor er ikke det snakket om? Ja, hvorfor kan vi ikke snakke om det i VG? Nei, men da har jeg litt lyst til å snu det spørsmålet litt, da, for det er jo ingen som spør lederen for krimavdelingen om liksom... Hvorfor, altså, hvorfor får politiet mer plass i spalten, eller det er ingen som spør politisk avdeling her, må vi ha noen saker, det er litt det også da. Jeg føler nok at da jeg jobbet som rampelysjournalist og ikke var sjef i 20 årene, når jeg er snart 40, så var det jo papiravis som skulle fylles, som det har vært snakket om her. Og da tror jeg det var mye av kulturlivet som fikk mye gratis, for å si det rett ut. Det var spalter som skulle fylles, det var deadliner. Nå er det digitalt, vi bruker ikke noe tid på papir, og vi kan velge mer rått på ting. Da. Og da går vi for de kritiske egensakene, som ofte setter dagsorden, i stedet for på en måte kanskje å dekke de sakene som Kultur-Norge ofte kommer til oss og vil gjerne ha dekket. Da. Og da setter jeg det av og til på spissen til dem som tar kontakt og sier at det finnes jo også en annonsavdeling i VG. Og det sier jeg uten å prøve å være frekk, altså. Så det er ikke det. Men jeg tror det er mange som er godt vant. Det er mye det handler om også. Og så er det nye tider nå. Men hvordan synes du kulturlivet mottar at dere nå lager mer kritisk journalistikk? Har de lyst på denne debatten her? Ja, altså jeg får jo sikkert et dusin forespørsel hver dag da, på vil dere skrive om den plata, eller vil dere på den utstillingen eller den festivalen. Og vi sier 9 av 10 ganger så sier vi nei. Ofte så prøver vi å finne saker på andre måter enn de innsalgene, og så er det noen som kommer med den, ja, men vi har jo bestandig laget noe på det, skal ikke vi gjøre det noe mer nå? Og da er jeg mer litt kynisk og sier at nei, vi gjør ikke det. Ja. Og det er noen som blir sur for det, og så er det noen som forstår det. Men det er kanskje litt lettere å komme på trykk hvis man er kjendis da? Ja, men det, ja, ja, så klart. Ærlig på det. Ja. Det er forskjell på Kari Nordmann og Herman Flesvig, skal jeg si. Mm. Ja, hvorfor det egentlig? Hvis man skal følge nyhetskriteriene? Nei, jeg tror jo, vi følger jo nyhetskriteriene, og så er jo VG. Vi dekker. Mer Sofie Elise, Herman Flesvig, Isabel Rad og de personene enn vi gjør på
mindre artister igjen nå. Og så kan man jo si at det ikke oppfyller nyhetskriteriene, men vi dekker jo mye av det. Ja. Johanna, når du henvender deg til norske medier, er det lettere når du ønsker pressomtale på Astrid S enn på noen som vi kanskje ikke har hørt om ennå? Ja, men det er ofte at vi blir ringt enn at vi ringer når det er de største. Så da handler det mer om å skru historien, ikke sant? For det er ofte en viss sak man vil ha før man spør. Før vi blir spurt, da, så er det ofte en viss saklig vinkling pressen er ute etter. Så da må vi være liksom, vi må skru til å få frem de historiene vi vil. Så der er det mye, det er selvfølgelig lettere å få oppslag med de større, men det er en mer av en pirkejobb, vil jeg si. For det ja, finnes jo forutinntattheter og så videre. Så dere prøver å på en måte styre hvor journalistene skal med journalistikken? Ikke hvor, nei, ikke på den måten, men vi vil jo få frem det som er viktig for artistene, eller det er jo masse ulike typer saker man vil skrive om, eller som vi blir spurt om. Og da gjelder det å liksom, selvfølgelig spille på lag. Man kan ikke kun servere det man blir spurt om, så det spørs jo helt hva det er snakk om. Men vi har fått noen artige forespørsler, det har vi. Men da gjelder det å, som sagt, spille på lag. Og alt dreier seg jo om gode relasjoner, og vi har jo veldig god relasjon til VG. Men ja, yes. Anki? Jeg tror den der håp om omtale, og nå kommer det noe nytt, og vær så snill å skrive om det, skriver seg jo fra en tid da vi ikke hadde internett. Da den eneste måten å nå ut til folket på var at avisene formidlet at det finnes noe her. Men nå har vi jo, alle har jo hjemmesider og Instagram-kontoer og whatever, og store apparat med kommunikasjonsrådgivere. Det er jo flere kommunikasjonsrådgivere i Norge enn det er journalister. Så jeg skjønner egentlig ikke helt det der, hvorfor skal egentlig pressen gjøre det? Kan man ikke bare gjøre det selv? Og hvis jeg er interessert i en artist, så kanskje jeg googler da, og da er det ikke sikkert jeg går inn på en gammel sak fra VG. Da går jeg kanskje inn på en side, en nettside, hjemmeside. Så jeg tror brukerne også orienterer seg på en helt annerledes måte enn man gjorde før nettet kom. Så det betyr også at journalistikken må være kvalitativt annerledes. Og da må man prioritere bort noe som det var veldig naturlig og også viktig for samfunnet at man gjorde før. Nå er ikke det lenger en oppgave som tilfaller journalistikken, tenker jeg da. Solveig? Nei, altså vi ser jo at veldig mange kulturaktører er jo veldig flinke på sine egne plattformer. Og artistene vil jo egentlig ikke snakke med VG, fordi at de har sin egen store greie hvor de kan snakke sånn som de selv vil. Så slipper de akkurat den der konfliktrytteriet, og så kan de få fortelle publikum hvem de er selv. Og det er det jo veldig mange som blir gode på, men jeg tenker at det er helt naturlig at kulturfeltet gjør det, for de er jo avhengig av å faktisk nå sitt publikum, og hvis da denne portvakta faktisk er ganske vrien og begynner å bli ganske smal, så er det klart at man er nødt til å finne andre kanaler. Men jeg tror jo at hele, og det er jo noe av motivasjonen vår for å liksom snakke om dette her, er jo nettopp fordi det handler jo ikke bare om hvorvidt liksom, du kommer på trykk i seg, men det handler jo om hvorvidt kulturen og kunsten er en del av vår felles forståelse. Og det er jo der de brede flatene, mener jeg, faktisk har et ansvar også da. Ikke, altså, og da, jeg skjønner at det også skal liksom foregå på kriterier som faktisk er dugelige, også for pressen. Det må man jo jobbe for, både i kulturfeltet og i pressen. Men jeg mener at det er et grunnleggende samfunnsansvar, både for kulturfeltet og for pressen, å tilgjengeliggjøre kunst og kultur for folk. Og da er det jo ikke bare å si at jeg skjønner ikke hvorfor man skal gjennom pressen. Altså poenget er at man skal gjennom pressen hvis man faktisk har et langsiktig perspektiv på arbeidet sitt, og er klar over hvilken funksjon man har i forhold til fellesskapsbygging og demokrati og alle disse tingene som Signe snakket om. Jeg tenker det er ganske store perspektiver som jeg tror mange i kulturfeltet og mange i pressen er opptatt av. Og dette er jo noe av det vi har lyst til å forsøke å adressere her. Hvordan kan man liksom angripe det på en eller annen konstruktiv måte da? Finns det fortsatt liksom nøkler her, eller har vi på en måte bare kastet felles offentlighet på båten?
Johanna, hvordan bidrar dere til debatt og på en måte diskusjon om innholdet I kulturen? Det jo ikke vår rolle heller som et plateselskap, men vi oppfordrer stadig artistene til å delta I diverse, for eksempel Verdensdagen for psykisk helse. Nå ikke dette liksom kulturspesifikt, men det var en greie, for eksempel. Vi arrangerte Hevstemmen, som var en mangfoldsdebatt, hvor vi fikk med 30 artister og profiler til å delta. Så det liksom sånne ting vi gjør. Vi jobber med Nils Beck, som ville markere 50-årsmarkeringen for avkriminaliseringen for homofili, som ville fylle det tomrommet hvor musikk mellom, eller låter mellom to, kjærlighetslåter mellom to av det samme kjønn, nærmest var ikke eksisterende. Han signerte vi og har gitt ut musikk med han. Så sånne ting gjør vi, men vi har på en måte ikke det overordnede ansvar sånn sett som et plateselskap, men vi oppfordrer stadig artistene våre til å være meningsbærere I diverse debatter der det faller dem naturlig. Ikke sant? Det ikke alle som modne for det, det ikke alle som har interesse for det. Noen vil bare at kunsten skal tale for seg selv. Ja. Mm. At kunsten skal tale for seg selv, hvordan skriver man om det, Anki? Hvis kunsten skal være på en måte, den skal målbære seg selv. Vi har ingen tagger lenger, det ingen som har skrevet om en, ingen som har en tragisk historie å fortelle for å få lov til å komme på trykk. Eller, hvordan forteller vi om kunsten som kunst? Jeg driver jo ikke med så mye vanlig journalistikk, sånn reportervirksomhet på kunstfeltet. Jeg driver jo som kritiker, og som jeg sa I innledningen min, så tenker jeg at en måte å engasjere samfunnet på å ta tak I ytringen, da. De gangene det lar seg gjøre. For der det også en anledning til at de som ikke kan noe som helst om teater, kan bli med inn I diskusjonen, og det har jeg erfart. Jeg har erfart at de da har skrevet motinnlegg til min anmeldelse, for eksempel, eller gått I debatt på tema jeg problematiserer. Da ble jeg sånn, yes, nå har jeg gjort noe kjempeviktig som teaterkritiker. For at jeg ønsker jo også at kunsten skal være viktig I den offentlige samtalen. Men jeg må gjøre det med beina I 2022. Jeg kan ikke liksom være tilbakeskuende og tenke at egentlig skulle jeg ønske at alle mennesker var liksom litt mer opptatt av det, litt, ja, uten at det nødvendigvis har noen edge, eller at det har noen retning, eller at det kan generere debatt, for sånn det bare ikke, ikke sant? Så, og det må alle som jobber I kunstfeltet ta inn over seg, og det betyr ikke at man skal konstruere meninger eller et engasjement som ikke naturlig, men man må ta inn over seg hvordan virkeligheten og bare på en måte glemme forhåpninger om en veldig lett vei inn til spaltene. Da. Journalistikken har en annen oppgave enn å bare generelt fortelle at en aktør gjør ditt eller gjør datt. Liksom. Det skal være viktig for samfunnet å få vite om det. Solveig, har du forståelse for det? Ja, det har jeg. Og jeg tror at det ligger et potensiale I Altså sånn som Johanna forteller om, hvor man, fordi man som plattselskap også har en kommersiell interesse I å fremme sine artister, så gjør man en innsats I å forsøke å finne veldig tydelige ytringer som man likevel kan romme liksom, et helhetlig kunstnerisk uttrykk. Da. For det jo det som utfordringen. At når du I innledningen også sier at kunsten har et annet potensial for dobbelt bunn, for eksempel, så jo det helt kontrært I forhold til det at vi skal ha veldig sterke ytringer for å komme på trykk. Men det tror jeg veldig mange kunstnere opplever, og jeg tror at den konstruksjonen du mener at man ikke skal drive med, den tror jeg foregår for å komme på trykk. Og da tenker jeg, har man egentlig gjort kunsten en tjeneste da? Jeg tenker at man, og det tror jeg veldig mange I kunstfeltet opplever som utfordrende da. Og jeg tenker at din oppgave som kritiker, eller deres oppgave som plattselskap, jo nettopp å være med og kunne liksom finne måter å aktualisere dette for publikum på gjennom deres blikk, ikke sant? Gjennom, når du ser en tydelig ytring I et teaterstykke, så det ikke sikkert det var sånn tenkt. Nei. Men du kan skrive om det, og gjennom det sørge for at dette stykket, både for at du får lese det, men også for at dette stykket faktisk da kommer opp I pannebrasken på folk, og at de blir klar over at denne kunsten eksisterer. Og jeg tenker det,
det samspillet tror jeg vi må ha da. Jeg tror vi jeg tror kunstens vesentligste oppgave ytringsmessig for å si det sånn er jo å på en måte være den komplekse ytringen som kunsten er. For kunsten er jo ikke ett meningsperspektiv. Kunsten er alltid mer kompleks enn et debattinnlegg. Og det er jo derfor på en måte kunsten er så viktig for vårt selvrefleksjon og for liksom vår forståelse av samfunnet rundt oss, ikke sant? Det er jo nettopp fordi at det gir oss liksom anledning til å reflektere over ting på en mer sammensatt og kanskje mer nyansert måte da, enn det man får til i en veldig polarisert debatt. Og det mener jeg er noe av kunstens funksjon. Og den må vi også ivareta. Så det er ikke sikkert at det er kunsten som skal bli liksom veldig meningssterk, men at samtalen om den kanskje kan bli det. Hvordan tar du den ballen videre? Oi, det var mye. Sorry. Ja, vi tar den ballen videre. Jeg har det, ja. Det er litt sånn hva du putter i kunstbegrepet, da. Sant? I VG, det er, ja, vi dekker kultur, kunst, ja. Mm. Men jeg vil bare komme tilbake igjen litt grann til Anki sin innledning, hvor hun etterlyste på en måte gravejournalistikken i kulturen. Når får vi se noe skikkelig skupmateriale fra VG Rampelys? Nei, men jeg tenker jo den store gravesaken som var på koronastøttemillioner kulturetaten som var kulturdepartementet tidligere i år, var jo en sånn stor gravesak. Så det, i VG så er det jo mye gravesaker på kultur. Så vi har hatt det, og så er det litt sånn hva som er kultur og underholdning også, da, sant? Men jeg føler absolutt at vi gjør det. Mm. Hva tenker du, Anki? Er de på vei? På riktig vei? Ja, det er jo veldig fint at dere har klart å levere inn noe til Scoop. Det er jo kjempebra. Jeg må bare vedgå at jeg leser ikke alt som Rampelys publiserer, men det er jo ikke, det er ikke for å heve meg over, men det er for begrenset hvor mange aviser jeg også kan abonnere på. Men ja, det er bra hvis det skjer, men det skjer i for liten grad. Og som jeg trakk frem noen eksempler i sted, som er helt sånn åpenbare. Hvorfor er det ingen som tar i det? Jeg tror det handler om en sånn mangel på tradisjon. Det er noe som bør stimuleres og gjennomtenkes i de fleste redaksjoner, for det er mye å ta i. Det er også altså, bare hvordan pengene fordeles i kulturfeltet gjennom Kulturrådet. Det har jo vært en del av debatten, kanskje takket være Morten Tråvik, som ikke er redd for å gripe mikrofonen og få sjansen. Jeg tror folk flest hadde ikke anelse om hvor tette bånd det faktisk er før det kom fram nå. Og det betyr ikke at man skal liksom slakte ordningen, men en sånn bevissthet rundt det, og gjøre altså borgerne i stand til å forstå hvordan penger fordeles i kulturfeltet, og av hvem er for eksempel en, mener jeg, viktig journalistikk å gjøre da. Solveig og Johanna, tror dere ikke kulturfeltet også har noe å tjene på denne kritiske kulturjournalistikken in the long run? Jo, men det tror jeg absolutt. Ja. Og jeg tror, altså for meg så er det jo altså presse først og fremst opplysning. Så jeg tenker alt som handler om å formidle kunnskap om vårt felt også, synes jeg er interessant. Jeg synes det er for lite av det. Og jeg synes at i den grad kritisk kulturjournalistikk også kan faktisk handle om å forvalte noe av liksom innsiktene i vårt felt. Da. Det synes jeg ser alt for lite av, så det ønsker jeg meg mer. Jeg er helt enig. Opplysning er jo det viktigste her, at folk, men også med tanke på liksom de nye generasjonene, å kunne se og vite hva som faktisk skjer i de ulike felt, og kunne ta del i en debatt om han har lyst, og se muligheten til det etter hvert. For jeg synes absolutt det er viktig. Vi må begynne å runde av, men jeg ville bare høre først om det er noen spørsmål fra salen. Agnes. Skal vi se, har noen en mikrofon som de kan løpe bort til Agnes med? Ja, vi har streaming også. Vi vil veldig gjerne ha en mic til det. Den kommer. Ja, jeg tenkte hvis denne saken med sløseriombudsmannen hadde inneholdt en aktør som for eksempel het Aksel Hennie eller Herman Flesvig, ville det da ha artet seg på en helt annen måte?
Kanskje du må svare på det? Ja, kanskje, men vi, altså, nå får vi det til å høres ut som det ikke graves i Kultur-Norge, og det gjøres jo til oss, så til oss har det på en måte vært at vi har gått for de prosjektene vi har holdt på med, og så har det kanskje vært mer vi har vært, hatt mye fokus på det i korona 70 millioner nå. Ja, sikkert. VG gjør en veldig god jobb. Det var egentlig kanskje et spørsmål til Anki Gerhardsen. Ja, det tror jeg. At hvis det hadde vært en profil som mediene er veldig vant til å omtale, så ville det ha generert en helt annen form for engasjement og ressursbruk i de store redaksjonene. Det, sånn er liksom dynamikken. Sånn er logikken også. Så jeg tror at for mange så ble dette opplevd som en sånn orkan, ikke i et vannglass, men i en andedam, eller i en menighet, eller et eller annet sånt. At det kan være noe av forklaringen. Da. Men jeg var selv forbauset over hvor langt det kan gå. Hvor mye som kan skje i den andedammen uten at det liksom begynner å blinke rødt i noen redaksjoner for å finne ut av hva er egentlig dette her for noe. Hvem er det som kjenner hvem, og hvem er det som holder på her? Det synes jeg var rart, fordi at det ble jo skrevet mye, altså, det ble jo dekket, det ble jo rapportert om det, men det ble ikke undersøkt. Den ligger fremdeles åpen, den, for undersøkelse, kanskje? Vær så god. Ja. Det var flere spørsmål. Ja, Ståle Våland, kommunikasjonssjef på Norges Musikkhøgskole. Jeg ville bare kaste ut sånn 5 minutter på debattens avslutning, at veldig mye av det kulturstoffet som er blitt etterlyst på innhold, altså hvordan kunsten er bygd opp inni, den ligger jo mye i kommunikasjonsavdelingen. Nå hørte vi at Anke sa at det er flere kommunikasjonsrådgivere enn journalister. Det stemmer ikke helt, Anke, hvis du begynner å telle. Men ok, det er fryktelig mye bra stoff som gis ut av festspillene i Nord-Norge, Henne i Onsdag og av Norges Musikkhøgskole. Vi har masse blad, magasiner og nettsider. Men det jeg registrerer er at ikke sant, det er ikke godt nok. Det er ikke det man skal være i avisen fortsatt. Det er plenty skriverier om kunst og musikk. Men det man egentlig trakter etter, det å være i avisen, fortsatt. Og det er, bare, det er ikke et spørsmål, bare registrere det. Det er bare en kommentar. Ok, vi skal avrunde. Jeg hadde bare lyst til å stille deg et spørsmål, Markus, helt til slutt. Hva, trekk pusten dypt. Hva, hvis du skulle kommet med en oppfordring til liksom, hvordan kulturlivet henvender seg til VG nå, liksom, hvilke... Liksom, hva er interessant for dere å ta tak i? Hvilke henvendelser vil du ha? Vil du ikke grave frem ting selv? Men nei, vi kan jo snu litt på det, hva jeg ikke vil ha. Da. Den der typiske, som jeg har sagt før, kommer med en plate, vil dere høre intervju, den er ikke jeg så interessert i. Vi som andre journalister, vi oppsøker, vil gjerne ha konflikt, sterke meninger og slike ting. Så det er kanskje et svar på det. Så da er det bare til å levere sterke meninger til VG og Co. Ja, jeg hører dette. Vi får se. Tusen takk til dere i panelet. Ja, det er lov å klappe. Så skal Solveig og jeg bli igjen her oppe. Vi skal straks avrunde. Det er fremdeles åpenbar etterpå hvis noen har lyst til å være igjen og snakke sammen. Det håper vi jo kanskje at dere vil. Og så tenkte jeg at jeg skulle sende med dere denne favorittens, altså Trygve Aas Olsen, sine 5 teser for en bedre kulturjournalistikk. Og kanskje er det noen ting å hente for kulturlivet også der, i hvordan man møter hverandre. Undersøkende. Finn fakta. Kultur er penger og makt også, ikke bare følelser, toner og ord. 2. Kunnskapsbasert. Les bøker, se filmer, hør musikk, gå i teatret og følg med i mediene. Tro aldri at du vet nok. 3. Kritisk. Du er journalistikkens representant i kulturlivet, ikke omvendt. 4. Uavhengig. Sett dagsorden selv. Ikke vent til noen har et nytt produkt de vil reklamere for. 5. Engasjerende. Gjør sakene relevant for folk. Det er den største tjenesten du kan gjøre for kulturlivet. Kloke ord, altså.
Vi skal avslutte med mer musikk. Før vi kommer så langt, så har jeg bare lyst til å si tusen, tusen takk for alle dere som var her, og for alle fantastiske innlegg og bidrag og perspektiver. Det har vært utrolig gøy for meg, som fant på at vi skulle lage en tankesmie, for å sitte og høre på alle dere. Det har virkelig vært inspirerende, og til å bli litt klokere. Vi i Tankesmia er fryktelig opptatt av at disse samtalene skal fortsette. Så hvis noen av dere tenker noe, mener noe, eller har lyst til å skrive et eller annet sted om det vi har snakket om i dag, så setter vi umåtelig stor pris på det. Dere må veldig gjerne melde oss, sånn at vi også får være med i den samtalen. På tankesmiakraft.no så finner dere kontaktinfo, og der vil det også bli liggende, altså vi har strømmet dette i dag, og der vil det også ligge et opptak som vi håper at vi kan dele i noen biter, sånn at dere slipper å sitte og se mange timer for å finne frem, sånn at det går an å gå tilbake igjen og se hva var det egentlig de sa, og hva tenker jeg egentlig om det og sånn. Det setter vi umåtelig stor pris på, om dere vil være med på, rett og slett. Vi må huske å si igjen takk til Oslo World. Da skal jeg være litt mikrofonstativet som jeg har stått og kritisert alle dagen. Og husk at Hedvig Mollestad spiller klokka 7 i kveld hvis dere vil høre mer av henne. Og tusen takk for Tankesmia Kraft også for samarbeidet. I like måte, Guro. Det har vært fantastisk, virkelig. Da skal vi få introdusere kveldens siste kunstneriske innslag, eller dagens, som også er en ung dame som heter Sanju Kristine Nsubuga. Hun er sanger, komponist, fortsatt student, men har nå en tid til å drive og lage musikk i København, og skal spille sin egen musikk for oss. Tusen takk for at dere er, Sanju. Vær så god. Takk. Så nesten med det samme så tvilte jeg, og så tenkte jeg sånn, nei, kanskje ikke det. Det er bare en sånn generell tanke jeg har med noe av musikken min, at jeg ikke helt vet hvilke plattformer som er riktige. Men så etter å ha lest om den informasjonen jeg ble sendt, om hva det skulle handle om, og spesielt etter å ha vært her og hørt, så innså jeg at ja, det kanskje ikke finnes en bedre plattform. Jeg kjente meg veldig godt igjen i blant annet det der med nedkjølingseffekten, som ble nevnt i NTO sitt innspill til kunstmeldingen, om at man endrer adferd fordi man er redd for hva konsekvensen er av det man gjør eller sier eller synger om er. Og om kunsten som en plass hvor det som ellers ikke kan sies for tre frem. Så jeg skal synge en sang om, som er liksom dedikert til psykisk helse, og en sang som jeg skrev til denne anledningen om det å tvile, men på en god måte, at noen av tingene man tviler på kan være fint å tvile noen ganger på det man tror er
en sannhet. Hello. Okay. Skru på, det kan hjelpe. As if I can feel them bustling in my ears. But not only for me, they're primarily here for you to see it. You don't hear it, do you? That's what my therapist told me anyhow, but I think I glorify such analyses too much, by the way, and here we go again. What they call meta-thinking is my ubiquitous truth. How come when I am thinking, it seems nothing is true? A bit like that ringing in my ear, the one you supposedly don't hear, because you spent your days reading books and not at raids. Well, it's not the one I hear right now. This one feels more like a cloud. Not as timber, not as loud, but heavy as that of a cloud. I guess a positive thing you could say about it is its loyalty. It certainly never seems to quit. But can you call it that, really? Can you say it's meant to be? We don't call our stalkers people of loyalty, but you heard that, didn't you? I swear it must have struck you way harder than what you're letting me see anyhow. You don't have to pretend. We might as well all say what we're really thinking. That cloud up there, it can go to hell. But you replied that you couldn't even tell. What was torrential to me seemed like drought to you. And we were in the same room, so I ask you once again. You heard about what you said. Just get in your goddamn brain. There is nothing here for you to be ashamed of, though you constantly manage to resurrect
some sort of blame. It doesn't exist, so quit playing games. Count to 1, 2, 3, 4, 5. Come on, you know what will be over in less than 5. Take a dive in the product of torrential. Where we came from, oh, it was such a bright place. And I have a lot of doubts. They're a benefit to those in need and a curse to those who keep them. My zodiac will tell me all about the good in them. Now I know about the good in them. I know. I know the good in them. And I remember the time when I was reading about the Barnum effect and believing that we have good, we have very good reason to be in doubt of some of the things that we believe in. I know the good in them. I know the good in them. I Thank you.